Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og i denne episoden her så har vi med en person som veldig stor på sosiale medier. Hvis du på Instagram eller TikTok så har du garantert sett denne personen her før. Han kaller seg for sikkerhetsproffen på TikTok, og han heter Kent Sørensen. Han driver et firma som heter Elite Sikkerhet. Og der gjør han det knallbra, og på TikTok så viser han fram egentlig veldig mye forskjellig, også mye av jobben sin, men også ting han har klart å opparbeide seg via jobben sin, da. For eksempel fete klokker, han har en feit bil, han har mye feite klær, han omgås mye kule mennesker som også egentlig TikTokere, mange av dem. Så jeg jo blitt en superfan av Kent. Jeg må si det, jeg følger med på mye av contenten. Og det er også mennesker som prøver av forskjellige grunner å på en måte mobbe Kent på sosiale medier, da. Komme med kommentarer som fullstendig upassende og sånt. Og det han helt rå på, det jo på en måte å ta igjen, da, eie folk, uten å være veldig slem, men å på en måte eie folk på en ryddig måte, da, og sette dem på plass når de prøver å være nettroll, da. Og i dagens samfunn hvor det mer og mer nettmobbing, så synes jeg det jævla kult at noen tar og bare slår tilbake på den mobbinga på en jævlig ryddig og fin måte, og ikke tar seg veldig nær av det heller, men heller på en måte setter folk på plass sånn at de kanskje tenker seg om to ganger før de kommer med en slurvete kommentar neste gang, da. Og det trenger verden mer av. Vi trenger mer av mennesker som ikke tar seg så veldig nær av det, men som også sier fra at det ikke greit, for det jo ikke greit på en måte å disse hverandre for ting som helt søppel, da, for å si det rett ut, på nettet. Det så mye av det. Det skal vi selvfølgelig snakke masse om. Vi skal snakke om hvordan det å på en måte kanskje bli gjenkjent på gata for TikTok, da. Det jo ganske nytt fenomen. Det kom jo liksom veldig sånn gradvis fra kanskje covid startet utover. Da ble det kjempesvært, og nå det jo kanskje den største sosiale medieplattformen. Og Kent en av de nordmennene som gjør det knallbra der. Voksen mann, gjør det bra på jobb og blander alle disse elementene sammen til å bli helt spektakulært rå på TikTok. Gå inn og søk opp sikkerhetsproffen med en gang, så ser dere litt hva jeg snakker om. Og før vi starter praten med Kent, så skal jeg bare namedroppe et par sponsorer fort og gærlig. Og da den viktigste sponsoren vi har denne uka, det ukens Patreon, a.k.a. Kongen av Norge. Og dagens Patreon Johan Sture Stormo. Og Johan, han rett og slett en legende, det må jeg si. Han en Patreon for mannegruppa Ottar Podcast. Og i disse tider også så trenger vi jo en vikarierende konge lite grann. Vi har en konge som har hatt lite grann helseproblemer, har fått pacemaker og har slitt litt med en infeksjon etter en Malaysia-tur. Så da trenger vi en liten replacer i Norge akkurat nå, en liten periode inntil videre. Og da stiller mannegruppa Ottar selvfølgelig stolt opp med en vikarierende konge. Og denne uka her så det selvfølgelig ukens Patreon, Johan Sture Stormo, som stiller inn der på kort varsel fra SIA og styrer Norge med jernhånd akkurat nå via mannegruppa Ottar. Og vi supertakknemlige til alle de som med og bidrar på patreon.com/mannegruppa Ottar for å donere små summer sånn at vi kan drive denne podcasten her videre. Utenom det så vi, som dere ser, sponset av True Love Tattoo i Hønefoss. Ikke så vanskelig å se på meg akkurat nå, men de gjør knallgode jobber på tatueringsfronten. Alt de leverer toppkvalitet, og det rimelige priser da de har lokaler i Hønefoss, en time unna Oslo. Der det litt rimeligere å leie, som gjør at prisene på tatueringer også blir langt rimeligere, selv om kvaliteten minst like bra eller bedre enn mange andre steder der ute. Og min bror Kim Eriksen en av tatuørene som der. Han har blant annet tatt det jeg har for eksempel på hånda her, på bicepsen her. Jeg har tatueringer overalt på innsida av bicepsen. Han står for det meste av det arbeidet, og det knallbra. Sjefen hans, Steffen, har også stått for mye av arbeidet på meg. Og jeg har blitt et sånt prosjekt som aldri blir ferdig, men det begynner å bli mye nå. Det gjør det. Jeg ser ganske kriminell ut, men jeg tenker sånn,
hva du presterer på jobb og hvordan menneske du er, det betyr så mye mer enn bare utseende. Å se kriminell ut, men å bevise at du er en jævla fin fyr, det for meg betyr mye da. Og utseende er noe, sånn har jeg lyst til å se ut, og jeg digger å se sånn ut. Og hvis du har lyst på tatueringer, så er det True Love i Hønefoss som gjelder da. Utenom det så er vi sponset av GameOn.no, og det er Nordens største leverandør av gass- og luftvåpen, og turutstyr også. Kanskje ikke den største på turutstyr, men den beste på turutstyr. De har sekker, kniver, Norges største utvalg av Zippo-lightere, Zippo-håndvarmere, Zippo-survival-kits, hvor du kan tenne på uten å ha noen ting, og til og med klissblaute klær, så har du ting som kan tennes da. Veldig fint hvis du er i skaven, veldig fint med kniver, finlandshetter, ulltøy, survival-sekker, kniver til å feste på beina. Du har alt mulig, tåregass, veldig sånn mannegreier, i tillegg til å være den største på luft- og gassvåpen i hele Norden. Og der får du 15% avslag ved å bruke kodeord OTTAR1234. Altså 15% avslag ved å bruke OTTAR1234. Gratulerer med dagen. Der har du det tilbudet. Stout.com, det er dem som trimmer skjegget mitt. De holder til i Tønsberg på torget. Og der kan du få 20% avslag i nettbutikken også på skjeggprodukter og balsammer og lignende. Hvis du bruker kodeord OTTAR når du sjekker ut av nettbutikken. Og den siste sponsoren, Haraldsen Fashion, det er de som har lokalen her. De har laget mannegruppa OTTAR-dressen til meg blant annet. Den kan du se hvis du går på YouTube og søker på mannegruppa OTTAR-dress. Og da ser du min skreddersydde dress. Du får ikke fetere dress da. Det står navnet mitt gravert inn på innsiden. Det heter kanskje ikke gravert, sydd inn. På innsida av jakka. Det er pin-up-damer innenpå liningen på dressen. Den er helt, helt, helt rå. Du trenger ikke å ha akkurat den dressen du, men du kan ha den dressen du har lyst til å ha, som du bestemmer hvordan stoff og farger og knapper og form som den skal ha. Alt bestemmer du, og der kan du gjøre det via Haraldsen Fashion. Han finner du på Instagram også. Superfet fyr. Superflink på dress. Og da har vi kommet gjennom ukens sponsorer, så da skal du få høre litt mer om hvordan det blir så lukrativt i sikkerhetsbransjen, at man har en hel haug Rolexer og Porscher og den feteste livsstilen og den feteste Instagram-kontoen. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa OTTAR. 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 Mannegruppa Yes, Kent, velkommen til Mannegruppa OTTAR podcast. Tusen takk, Kai. Hyggelig å være her. Ja, dritkult at du kom også. Ja, kjempehyggelig å bli invitert. Det var på tide det her. Det var på tide. Vi har jo snakket om det litt, og endelig har vi fått det til. Ja. Og jeg tenker på sånn, vi har jo hatt TikTokere før. Jeg vet ikke om du kjenner Tim Enersen, ja. Jo, Tim kjenner jeg godt. Sterke Tim. Sterke Tim kjenner jeg godt. Han er en personlig venn av meg. Han er, ja, ikke sant? Det TikTok-miljøet er ganske tett i Norge, er ikke det? Jo, det er veldig. Verden er liten generelt. Ja, ikke sant? Men spesielt TikTok-miljøet i Norge. Der er det litt sånn alle kjenner alle. Mm. Hvem er det du henger mest med av de forskjellige TikTokerne nå i Norge? Altså nå for tiden så henger jeg mye med Espen, han muskelbunten, for han jobber jo hos meg som vekter i tillegg. Han gjør det, ja. Så han er jo både, han er nabo, ja. Venn og kollega. Ja, ikke sant? Han er det, ja. Alle gode ting er tre. Ja, ja, han har følt med litt grann på, han har vel hatt noe sånn, han har hatt noen hjerteproblemer eller noe sånt med. Ja, han var innlagt nå nylig, men jeg tror ikke det var noen hjerteproblemer, det var det mange trodde. Mm. Men jeg vet ikke om de har funnet ut av hva det egentlig var, ja. Men han er bedre nå i hvert fall. Ja, så. Det er godt å høre det. Da. Det er greit å liksom ta det litt på alvor når man plutselig kjenner at man får for eksempel vondt i brystet. Da. Ja, absolutt. Og han er jo en svær mann også, så det er vel kanskje større sannsynlighet for at han får det enn at vi som er litt mindre får det, kanskje? Ja, det er mulig. Det... Jeg har ikke peiling på det, det egentlig, men jeg har i hvert fall ikke vært lagt inn for noe sånt enda. Nei, ta, bank i bordet, ikke heller, heldigvis. Nei.
Men jeg tenker på det, det er litt kontraster mellom dere da. Du som er litt mindre enn han, han er jo svær som et hus. Ja, nå er du snill. Ja. Litt mindre, ja. Ja. Jeg er litt større her, men... ja, ikke sant? Det er vel jeg også, egentlig. Jeg er litt mindre i høyden. Ja. Eller, hvor høy er han? Er han høy? Han er vel ikke sånn veldig høy. Nei. Jeg tipper han er 1,80, nærmere 1,90 kanskje. Ja, det er vel kanskje sånn som meg da. Men han er vel like brei som det er i bredden. Han er brei som en låvedør. Ja, ikke sant? Han må jo også prøve å få inn en gang. Ja. For han også har vel en del ting han kan lære bort om for eksempel trening. Absolutt. Han er... flink på mye, han Espen. Han er det, veldig ja. Veldig hyggelig fyr. Ja. Er det flere TikTokere du har ansatt, eller? TikTokere? Nei, ikke noen andre TikTokere, rene nei. TikTokere. Nei. Så... ganske spennende, egentlig, at det er to såpass store profiler i ett firma. Det må jo være lukrativt med tanke på da, at dere får profilert dere godt, da. Ja, da. Jeg tenker jo at det er... holdt jeg på å si, all PR er god PR, men først og fremst så har jeg jo ansatt Espen, fordi han er en hyggelig og dyktig fyr. Ja, det er det viktigste. Ja. Byr på seg selv, og han er jo en ærlig kar da. Så. Selvfølgelig. Det å være stor og sterk, i din bransje da, du er jo sikkert sterk du også, du har sikkert lagt et par menn i bakken gjennom din tid, men jeg tenker på sånn som han... Ja, nå prøver jeg å unngå det, men... Ja, altså, men jeg tenker på sånn, er det sånn at... hva er det viktig? Altså, jeg skjønner jo det at per dags dato så er det smartere å prate seg inn eller ut av situasjoner som for eksempel dørvakt da, enn det er å på en måte bruke makt, hvis du skjønner hva jeg mener. Men jeg tenker på, er det noe sånn, har dere noen slags utdannelse for å være der du er i dag, eller har dere kurser på hvordan man skal på en måte psykologisk håndtere mennesker som slår seg vrange, eller hvordan er det dere liksom, hvordan har det kommet dit faglig der du er i dag? Ja, nei, altså nå kom det en ny nasjonal grunnutdanning for vektere i 2018. Det har gjort det. Det synes jeg var på tide. Så helt tidligere klart. Så var det jo ganske lett å bli vekter, for da var det jo trinn 1, trinn 2 og trinn 3. Ikke sant? Så tok du trinn 3, som jeg mener det var i 3-4 dager, og så kunne du gå rett inn i jobb under trinn 2, da, som var praksis. Ja, ja, ja. Men i 2018 kom det en ny vektoropplæring på rundt 200 timer, som heter Nasjonal grunnutdanning for vektere, som innebærer mye mer av det rent faglige, altså juss og førstehjelp og brandvern, konflikthåndtering, og ting som er relevant for jobben vi skal utøve. Selvfølgelig. Og nå merker jeg jo at det er jo... altså, hva skal jeg si? Det blir jo mer og mer behov for sikkerhet. Vektere ser du overalt. Selvfølgelig. Det er jo et yrke som aldri vil dø, egentlig. Nei, det tenker jeg. Og der synes jeg det, som sagt, det er bra at de har kommet med en sånn tyngre utdanning da, for å bli vekter. Ja. Så der gjennomgår vi, som sagt, det meste. Og det er det et stort behov for vi møter på mye rart også. Ja, det tror jeg på da. Det firmaet deres, hvordan type jobber er dere har stort sett da? Nei, altså, vi har... Elite Sikkerhet er jo et sikkerhetsfirma, så vi har jo delt inn i to hovedsegmenter. Det ene er jo selve vaktbiten, og det andre er førstehjelpsbiten. Okay. Så vi kan tilby både vakttjenester, der tilbyr vi egentlig alt av vakttjenester. Mm. Vi har sentervakthold, sivil svinnkontroll, vi har resepsjonstjeneste, og så har vi jo vekter i uteliv og på arrangement og konserter. Og ja, så vi har egentlig full dekning, ja. Ja, det høres jo helt rått ut da. Ja. Hvor mange ansatte er dere blitt da? Nå har vi 75 totalt. Dæven! Men alle er ikke på fulltid da. Nei. Så det er jo flere som har annen jobb ved siden av, og som synes det er litt spennende å krydre hverdagen med litt i helger og ferier. Og jeg så liksom for meg sånn når vi startet her, at du kanskje hadde en 5-6 stykker, ja, men 75 stykker, da snakker vi jo ganske mellomstort norsk firma. Ja, det er... Ja, det er noen millioner i omsetning da. Ja, vi har det. Det er helt rått. Er det du som er liksom daglig leder, eller er det du som er aksjonæren? Eller ja, jeg er aksjonær. Jeg driver det med en god venn som heter Stian. Han er lege da. Stemmer. Så han er da leder for selve helsebiten. Og så er jeg mer leder for vaktbiten da. Ja, men det er stemmer. Jeg som står som daglig leder. Ja, ja, ja. Så er det både jeg og han som er aksjonærer da. Ja, ja, ja. Det forklarer jo kanskje litt, altså sånn som for eksempel klokker da, jeg vet jo at du er interessert i klokker, og jeg også er jo selvfølgelig interessert i klokker, ellers hadde jeg jo aldri... Ser du har en fin Omega... Jeg er veldig stolt av den. Ja da, du så det med en, du spottet den med en gang. Excel, ja, ja. Ja, jeg ser du har en, er det Submariner Date? Ja, i dag har jeg en standard
Submariner Date. Ja, 41 millimeter diameter. Nei, den er faktisk 40. Det er 40, ja. 2018-modell. Ja, 2018, ja, ja, men det er enda finere årgang. Ja, synes den er veldig fin. Det er sånn keeper for meg da. Ja, jeg er selvfølgelig keramisk bezel på ja. Submarineren og hele Absolutt. Pakka. Ja, det er en flott klokke da. Den er ikke så lett å få tak i heller, selv om du har pengene. Nei, altså ny så er det jo venteliste på ja. Alle stålmodellene. Det har jeg fått med meg. Jeg har prøvd å få tak i en sånn selv. Nemlig. Ja, du har det, ja. Ja, det er ikke så lett å få tak i. Nei. Nei, det er... Hvis ikke du kjøper brukt, da. Nei, og hvis du kjøper brukt, så må du jo betale mer enn retail nå. Mye mer. Ja. Ja. Så det, men jeg er sånn... Ja, altså, du får jo kjøpt en ny brukt, hvis du skjønner. Men, ja, det gjør du. Hvis du betaler nok. Men det er et eller annet magisk med å bare kunne gå på, for eksempel Bjerka, så plukke ja. Ut en klokke, da. Det er noe eget å ha ja, navnet sitt på. Alt jeg på siden, nå er det jo ikke navnet i sertifikatet lenger, men å ha navnet på kvitteringen og hente den ut selv. Det, ja, og fra en norsk AD, liksom. Blir litt som å kjøpe en helt ny bil i butikken, da. Mm, selvfølgelig, og det, jeg har gjort det en gang i mitt liv med en ny bil i butikken, og da er det gjerne blomster, og du får jo ikke det når du kjøper brukt bil, liksom. Nei. Så skjønner jeg mener. Så, ja, men det er kult å høre, da. Så du har jo vært på noen ventelister med andre år? Jeg har vært på noen ventelister opp igjennom. Ja, bare altså, sånn, det er litt interessant det med ventelister, for at, ja. Jeg kan jo prøve å forklare det til de som hører på. Så som, du skal ikke lenger ned i merket enn kanskje Omega, før at du kan gå inn i en butikk og nesten kjøpe en klokke på dagen. Altså du kan gå inn i en butikk og kjøpe en klokke og komme ut alle Seikoer og... Longines, er det det heter? Nei, den der franske. Ja, jeg vet hva du mener i hvert fall. Det skrives Longines, men det er jo selvfølgelig ikke sånn det uttales på fransk. Og alle de merkene som på en måte er litt grann rimeligere enn Rolex, da, de kan du gå inn i en klokkebutikk, og så kan du kjøpe den og komme ut samme dagen, egentlig på 5 minutter eller 10 minutter. Da. Mens en Rolex, der kan det hende at du må stå mange år på en venteliste, og det kan også hende at du ikke kommer på den ventelista, for at du må vel være en ganske god kunde for å komme på ventelista. Ja, vet du hva? Nå vet jeg ikke helt hvordan de forskjellige AD-ene velger ut de som får kjøpe ny. Ikke jeg heller. Nei, jeg har vært heldig å få kjøpe noe nye. Ja. Jeg er god kunde der. Men jeg har også venner som ikke har kjøpt noen Rolex tidligere, og som har kommet på ventelista ja, på første sant? Mail. Ja, det er jo litt rått å få til da. Det er jeg usikker på hvordan de selekterer ut. Nei, er det Bjerke du har brukt da, siden du er Oslo? Du er Oslo-gutt, er det ikke det? Nei, jeg bor i Moss, jeg faktisk. Du bor i Moss? Ja, det er jo ikke. Ja, Vestfold-gutt. Ja, jeg har foreldre i den siden der. Ja, du har det, ja. Ja, eller de er jo Oslo, men de har flyttet ut mot Ås da. Det er jo et lite stykke unna Moss da, selvfølgelig. Ja, men det er samme. Er vel midt imellom. Ja, jeg kan jo ta båten over til Moss, ferja, fra Vestfold der jeg bor til vanlig da. Ja. Så, men ja, for da har du først vært egentlig relativt god kunde før du har satt deg på ventelista, eller har du klart å komme på ventelista uten Nei, å ha vært god kunde? Jeg har vært god kunde fra før det ble sånn venteliste. Mm. Så jeg har kjøpt klokker både hos Lervik og Bjerke da. Stemmer, ja. For i flere år. Ja. Så ja, fornøyd med det. Mm, ikke sant? Er det sub, for jeg ser det, har ikke du en sånn der, er det Hulk han heter, den grønne? Jo, nei, den er solgt. Den har du solgt, da. Ja, du har flippet den, da. Det er noen som bare, ja, det er litt hobby, vet du, så det blir jo mye kjøp og mye salg, men jeg har hatt en Hulk, og jeg har hatt flere av. Ja, stemmer. Og så har jeg hatt den som heter Starbucks, det er den nye som tok over for Hulk. Den er nesten lik, men den har sort skive. Og så er den 41 millimeter. Ja, den hørtes strøkende. Ja, fin den. Det er trist jeg ikke har en PC til å koble opp her. Grønt er skjønt. Folk, ja, det er det. Det er sykt med den der Hulk-modellen også, for at den, når den kom første gangen, så var den vel ikke så poppis som det han endte opp med å bli, nei, kanskje etter at sosiale medier. Jeg gikk inn og så på, jeg har jo profil på Finn.no, så gikk jeg inn og tittet på litt tidligere annonser jeg hadde hatt ute og sånn. Mm. Og da kom jeg over den ene annonsen for en Hulk jeg solgte, og den husker jeg skulle selge for, jeg tror det var 56.000, så fikk jeg ikke solgt den. Jævlig. Så måtte jeg gå ned i pris. Så den lå ute så lenge. Det er sykt. Så ja, tenk om man kunne forutse... Ja, hvordan det skulle gå. Hvor mye er det sånn Hulk ligger på i dag? 150, nei, nå har det gått litt ned igjen da. Ja. Men jeg tipper at du får, hvis han er strøken, så får du nok 180-200. Nei, ikke sant. Og så var sleit du med å få 56 for den, eller hva det var for noe. Ja, det er ganske drøyt, ja. Ja, det er, uff.
Ja, det har forandret seg veldig. Ja. Hvis man hadde visst det man vet nå, under finanskrisa, kanskje 2011 og sånn, så hadde man jo kunne gjort noen ganske gode kjøp. Ja, da kunne man nok ha spekulert. Jeg husker subbene lå på 30-40 og sånt på Finn. Noen av dem, det var sikkert litt eldre modeller da, men da likevel liksom. Du får ikke en sub nå. Til 30 nå uansett. Nei. Ja, hvilke klokker er det du har nå som du er veldig stolt av per dags dato? Nei, altså de... De jeg har som jeg er stolt av, så de jeg bruker, nå er jo jeg sånn som bruker klokken, det er jo mange som kjøper for å investere, ja. Og det er jo også veldig smart. Selvfølgelig. Så det synes jeg, tenker jeg egentlig er lurt, men jeg bruker alle mine da. Mm. Så nå har jeg den subben her, og så har jeg en sånn Batgirl, det er en, jeg vet ikke om du har hørt om den. Da. Ja, jeg har hørt om Batman. Ja, Rolex ikke... GMT ja. Master ja. 2, med sånn blå og sort bezel. Ja, det, den er veldig fornøyd med. Ja, hva er forskjell på Batman og Batgirl da? Batman, den har Oyster-lenke, så det er lenka som er annerledes, og så har Batgirl jubilé-lenke. Ja, jubilé, er det den som har sånn presidential-type lenke? Nei, det er en egen. Ja, det er en egen. Men den er, altså, hva skal jeg si, den er... litt mer detaljert da. Ja, jeg skjønner. Ja. Ja, stilig. Ja, det må jeg inn og google etterpå, altså, ja. Skjønte jeg. Og så har jeg en sånn two-tone, det er jo... Folk kaller det for brukt bil-selleklokka. Ja, de er litt enige der, faktisk. Men den er jævlig, den er jo veldig flott. Ja, han er litt vulgær, men så synes jeg han er litt kul også. Sånn på sommeren og sånn, så jeg synes det er kult med det at det både er stål og gull. Jeg er helt enig. Og så har jeg nettopp kjøpt en Panda. Det er jo en Daytona med hvit skive. Den er jeg veldig fornøyd med. Ja, den er vel litt høyere i prisen enn subben, er det ikke det? Ja, den ligger høyere i pris. Ja, ja, ikke sant. Så. Strøken samling da. Ja, fornøyd med det. Jeg solgte nettopp en Yachtmaster hadde, en sånn helgull. Ja, ja, den er også veldig pen. Ja, den er veldig fin. Men jeg synes det med gull og... ble litt, jeg liker bedre stålmodellene, altså. Ja, jeg er veldig enig. Jeg er veldig enig der. Jeg husker vi hadde han Sverre Goldenheim. Jeg vet ikke om du kjenner til han. Jo, han har hørt om. Ja, han er veldig fin fyr. Morsom type. Han har en sånn Yachtmaster på podden. De tallene er jo jævlig kule på bezelen på den. Noen vil jo selvfølgelig hate det og tenke at det ikke er liksom pent classic nok. Ja. Smaksak. Smaksak da, men jeg husker jeg tenkte han hadde med, jeg lurer på om han hadde med rubber band og det må ha vært svart skive, tror jeg. Ja, det er den jeg hadde også. Ja. Oysterflex. Den er veldig deilig, den er deilig å ha på. Ja. Men, du lugger liksom ikke den. Nei. Nei. Det er et eller annet med ordentlig flotte klokker, så har du en helt annen balanse på armen enn for eksempel en G-Shock da. Ja, det, ja altså, nå tenker jeg at det er, ja, folk å gå med det de liker, holdt jeg på å si. Selvfølgelig. Så. Men du får, altså det høres jo dumt ut å si at du får det du betaler for, det gjør jo egentlig ikke det heller, men Nei. Så er det jo da at hvis du skjønner hvor mange arbeidstimer som skal til for å sette sammen en klokke, hvis man begynner å gjøre det regnestykket og... Når den her setter sammen i Vesten med vestlige lønninger, så sier det seg selv at det ikke blir 3000 kroner for å sette sammen en klokke for hånd. Nei, det er klart. Så det er jo grunnen til at det koster flere hundre tusen, det er jo rett og slett den prosessen en klokke... Det er ikke liksom, du betaler ikke for merke, mange tror det. Selvfølgelig har jo merke brukt penger på å lage merke. Absolutt. Akkurat som Coca-Cola har brukt penger på å lage Coca-Cola. Og branding. Det er branding også, men igjen, det går tusenvis av timer med på å sette sammen en klokke. Det gjør det. Det er jo håndarbeid. Selvfølgelig, de sitter med pinsetter liksom. Ja, det gjør det. Og setter det sammen, ja. Nei, det er jo... Eller hva må du til for å lage ura? Ja. Men det som er litt weird, og som jeg hører Joe Rogan si på nesten alle podcaster, og han er jo også klokkeentusiast, det er jo at en vanlig sånn der kvarts Mickey Mouse-klokke eller Donald Duck-klokke vil jo på en måte kanskje holde tida bedre enn den dyreste Rolexen eller Audemars Piguet eller alle de klokkene her vil jo ha et avvik i antall sekunder per dag. Det er klart. Så det er helt riktig. Ja, og da er det litt sånn rart at Mickey Mouse-klokka du fikk i Donald-blad går bedre enn Rolexen din. Men, men hvis du setter det på spissen da, hvis det hadde blitt, la oss si, full zombie-apocalypse i verden, eller 3. verdenskrig, eller et eller annet sånt nå, og så måtte vi løpt rundt med de klokkene vi hadde, så om 3 år så hadde vi hatt en klokke som viste tida riktig cirka, kanskje det gikk litt for fort eller litt for sakte. Absolutt. Mens Mickey Mouse-klokka hadde jo stoppet på batteri for et halvt år siden, eller 2 år siden, eller, det er jo litt avhengig av hva
Jeg synes jo det er kult med det med mekaniske klokker, at det er så mye deler som på en måte skal bevege seg. Da. Jeg er helt enig, det er litt fascinerende. Absolutt. Så, når er det klokkefascinasjonen begynte for din del da? Den begynte vel ganske tidlig egentlig. Ja. Jeg har alltid hatt sansen for... ja, sånne fine ting da. Ja, ja, luksusting. Ja, nei, kanskje ikke nødvendigvis luksusting heller, nei. Men ja, fine, fine ting. Så jeg var vel på barneskolen at jeg kjøpte første klokka. Ikke sant? På barneskolen, ja. Det er, det er mye tidligere enn meg egentlig. Altså, ja, jeg har egentlig hatt klokke siden barneskolen, ja, altså. Ja. Jeg husker første skoledag, så glemte jeg å ta på klokka. Og jeg har tvillingbror, og han hadde tatt på sin, vi hadde selvfølgelig like klokker da. Ja. Og det var de Casio-klokkene som har blitt så populære igjen nå, som de er jo digitale, men metall. Oh, ja. Og de er jo superpopulære igjen nå, de koster jo ikke mye nå da, så det er mye tenåringer. Ja, stemmer de, ja. Du, sånn er, ja, sånn er jeg. Sånn vanlig Casio, ikke G-Shock, men ditt litt tynne classy på en måte. Og de er fine, de. De er dritfine, og den glemte jeg første skoledag, og da var jeg så lei meg. Jeg husker jeg grein hele skoleveien, faktisk. Så jeg hadde vel egentlig klokke, ja, men jeg hadde ikke akkurat, vi var i Gran Canaria, kjøpte de, husker jeg. Så, det var liksom, ja, altså, så jeg var, har jo egentlig hatt klokke siden første klasse. Ja. Selv om det tok kanskje 10 år å lære den etterpå. Det viktigste var å ha den på. Det viktigste var å ha den på, og det er jo det det er nå, ja, føler jeg. Jeg tenker at, altså for meg så er jo, jeg bruker ikke så mye andre smykker. Nei. Så jeg har egentlig bare klokka. Det er jo smykke, så, ja, så for meg så er det en hobby, en god investering, og et smykke da. Jeg er helt enig. Som liksom kan pynte seg med. Og, ja, ja. Ja, for du, du er jo inne i klokker, biler, klær. Du er jo hele pakka på en måte. Men har du litt samme tankegangen rundt for eksempel det med biler? Altså, sånn som du kunne jo kjørt selvfølgelig elbil, men du har valgt en Porsche med flere bevegelige deler. Er det litt samme greia? Ja, altså, hva skal man si det? Jeg er jo interessert i alt som har motor. Og jeg er interessert i, båter, biler, ja, det som er. Og jeg tenker jo, for meg, jeg kjører mye bil, både i jobben og privat. Så jeg synes jo at... tida går mye fortere, og man har det mye bedre i en sportslig, fin bil, da. Helt enig, ja, ja. Da kan jeg liksom sitte i køen, og det er helt greit. Og... ja, ja, jeg er faktisk helt, ja, helt clean enig. Så der tenker jeg at, ja, det er det jeg velger å gjøre, da. Så, altså, bil er, jeg elsker bil, jeg. Det har jeg egentlig alltid gjort det også. Ja, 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 ja. Jeg er helt enig. Det, biler er, jeg har jo egentlig som voksen blitt mer glad i bil enn jeg var som i 20-årene, for å si det sånn. Du har kanskje hatt den fascinasjonen lenger. Jeg har alltid likt bil, men jeg begynner ikke å like det mindre. Nei, jeg skjønner. Så jeg er med på drive-outs, jeg kjører på bane. Du gjør det, ja. Ja. Har du flere biler, eller? Nei, nå har jeg bare én, faktisk. Ja, men, så, men jeg... jeg var jo aksjonær i et firma som drev med utleie av superbiler. Ok. Så nå jobber vi med å se an om... det var litt utfordring med forskjellige ting da. Ja. Med, ja, det er jo noen som bare er ute etter å leie for å herje, ikke sant? Mm. Så det blir... ja, vi må se litt kost-nyttverdig, men det er noe jeg ser på igjen nå da, med en god en. Ja, jeg skjønner, ja. Den bilen du ruller med nå, hvordan Porsche-modell er det? Ja, det er Audi faktisk. Er det Audi? Jeg trodde det var Porsche du kom inn med. Nei, nei, nei. Hvem Audi er det? Den var jo dønn strøken da. Ja, ja, den strøken. Nei, det er en Audi RS GT. Ja, ikke sant? Jeg, når du kom inn her i sted, så hadde jeg ikke briller på. Oh, that's the reason, liksom. Jeg var helt sikker på at du var på. Du får bli med å se etterpå. Nei, jeg må se litt etterpå med brillene, tror jeg. Altså, den var ganske strøken den. Ja. Hvor mange hestekrefter er du har på den da? Den har... jeg er litt usikker, jeg er nesten 700. Ikke sant, det er såpass, ja. Ja, ja, den drar Kina av pølsa, for å si det på godt norsk. Ja, det er morsom, den. Det er faen meg rått, ja. Men jeg ser jo du har litt sånn, du er glad i jakker og sånt nå. Ja. Du har det på Montclair, er det vester det går i, er det ikke det? Jo, vet du hva, jeg liker jakker også, ja. Men vest for meg, det er, jeg er en ganske sånn varm person. Mhm. Så jeg fryser sjeldent, jeg er ofte for varm. Ja, ja, ja. Og da synes jeg det er deilig med vest.
Jeg så det var en eller annen video hvor noen prøvde å eie deg på, den er så stegg, den vesten der, og sånn, og så tror jeg du hadde, jeg har den i, og så viste du mange forskjellige farger, og... Ja, stemmer. Ja, mange sånne Moncler-jakker og vester der, og er oppe i noe. Nei, jeg litt usikker, så det er... Jeg har noen, men det også er en ganske god investering egentlig, fordi det er jo ting holder, du kan selge igjen på Finn eller Thais. Ja, de holder verdien godt. Ja, det er ganske spesielt at vi har kommet dit, at du kan for eksempel kjøpe deg en jakke, og så er det en investering. Ja. Men når vi snakker bil, så er det kanskje ikke like god investering bestandig. Nei, altså bil, det har nok for meg vært en dårlig investering. For meg også. Ja. Jeg tror aldri jeg har tjent å fenge på den eneste bil. Ja, jeg tror jeg har tapt voldsomme summer. Ja. Altså, min forrige bil, den tapte jeg vel 250 000 på 1,5 år. Det var såpass, ja. Ja, det var høyt verditapp. Ja, veldig. Hvordan bil var det? Det var en Tesla S, da, vet du. Riktig. Når jeg solgte den, så var det når modell Y begynte å komme ut. Stemmer. Da var det mange som skulle selge den. Alle skulle selge S-en sin. Og så husker jeg de hadde det sånn supertilbud. Og... Veldig sånn. Ja. De hadde sånn, du fikk en sånn her finansieringspakke via DNB og noen greier. Det var det det var. Ja, med en sånn superlav rente. Stemmer det. Og da selvfølgelig er det jo ingen som ville kjøpe en brukt modell S da, som var noen år gammel. Men den Model S var jo en tønn, nydelig bil å se på. Ja, egentlig, jeg har hatt den sånn selv. Ja, veldig fine biler. Veldig fine. Men det ble jo liksom kalt for Bærums Passat etter hvert da, når alle begynte å få de, og spesielt fra Bærum. Men nå har jo alle det. Ja, nei, altså Tesla er jo veldig fine, altså teknologien er jo helt rå. Helt overlegen egentlig alt annet som er på markedet. Så han, Elon er jo... rå på det, men så har jeg jo i hvert fall, min personlige preferanse er at de Teslaene jeg har hatt to Teslaer, jeg har hatt en S, og så har jeg hatt en sånn modell 3. Stemmer, den er også fint. Er at kvaliteten, det er mulig, jeg hadde en mandagsbil, men kvaliteten på begge de jeg hadde, var middelmådig dessverre. Ja, jeg er nok dessverre litt enig. Ja. S-en min hadde ganske god kvalitet. Altså, det var jo litt dørhåndtak og sånt som gikk. Det var jo barnesykdommer på de S-ene, men utenom det så har det ikke vært så mye. Men Y-en har hatt en del feil. Ja. Når det er sagt, så har man jo selvfølgelig en garanti når du kjøper nytt. Ja, absolutt. Så det er ikke noe krise. Men jeg var inn og ut av Tesla servicesenteret. Jeg tror jeg hadde den der en gang i uka på slutten. Ja, det var såpass. Det var det. Ja, hvilken årsmodell er du hadde da? Jeg hadde 2021, og det her var i 2022. Veldig merkelig at den skulle hatt så mye. Ja, det var... når jeg kjøpte den, så hadde den vel gått 3000, og var nesten ny da. Ja. Og det var veldig mye unødvendige feil. Det var liksom alt mulig at ting løsna. Åja, såpass. Ja, at den slutta å fungere, og... Ja, plutselig var det ulyd fra noe sånn hjul som hadde falt av. Det var mye rare greier. Ja, det hørtes ut som en jævlig mandagsbil. Ja. Men når det er sagt, så har det gått fort i svinga, tror jeg, når de har satt dem sammen. Ja, det kan være det også. Jeg vet ikke, når den bilen din, ble den satt sammen i Tyskland eller Shanghai? Eller? Vet du hva, det er jeg usikker på. Nei, for det var jo, en 2021 modell 3 i hvert fall. Ja, ikke sant? For at jeg vet at mange av de ble satt sammen i Tyskland, som hadde en veldig ny fabrikk på den tiden der, en sånn gigafactory eller sånt. Og der i starten, når den var helt ny, så var det mye greier da, på grunn av at de hadde jo ikke satt sammen noen biler før. Altså, ja. Så det var jo veldig... Mye billig øl i Tyskland da. Ja, de er jo flinke til å sette sammen biler, men her har de liksom kommet rett fra Kina, eller Shanghai. Det er vel Kina, er det ikke det? Jeg er så dårlig på det. Nei, det er litt usikker på det. Sikkert, det høres hvertfall sånn ut. Og da liksom har de kommet fra et sted først, hvor det har vært veldig, hva skal jeg si, de har jo satt sammen på løpende rullebånd. Ja, produksjonslinja, god erfaring, innarbeidet. Og... Veldig lite tull der, ikke sant? Og så plutselig kommer det til Tyskland, og så er det nytt. Så da, jeg vet at da ble det mye hiccups i mange av bilene. Ja. Tyskland pleier jo å ha, er jo kjent for... god ingeniørkunst og god kvalitet generelt. Da. Så, jeg tror de du kjøper nå vil være mye bedre kvalitetsmessig enn enn hva tidligere. Du kanskje fikk tidligere. Ja. Men en ting jeg merker på min bil er jo en sein Shanghai-bil. Og da har du ser på linjene da, når du for eksempel eller justerer dører og legger linjene på bilen, så matcher de ikke helt. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Men hvis du ser på en Mercedes da, så vil du aldri se at linjene ikke matcher. Altså der er alle paneler skrudd clean riktig sammen. Absolutt. Og justert nøye sånn at linjene er pene. Kvalitetskontroll skal være top notch 100%. Det er noen land hvor de er dårlige på det. Jeg tror amerikanere også er litt dårlige på å få linjer og sånt riktig. Ja, det er mulig.
Når du ser nøye på, nå tror jeg Audien din sikkert er ganske line-up pent. Ja. Det er jo selvfølgelig tyske biler. Jeg vet ikke hvor det er satt sammen den. Er det Tyskland? Nei. Ikke godt å si. Nei, men det er mange... Jeg trodde det var Tyskland. Ja, det er jo en tysk merke, men nå vet man jo ikke mer nesten. Nei. Så der, vi produserer jo der det er mest økonomisk å produsere, da. Ja. Der det er mulig. Ja, ikke sant. Så har det vel vært noe sånn manko på noe materialer og sånn til bilproduksjonen, jeg har hørt, både noen skipper og noen ledningsgreier. Og... Ja, jeg hørte etter den Ukraina-krigen startet, så var det vist mye vanskeligere å få tak i en del deler. Da. Ja. Så, og den har jo pågått noen år nå, så jeg vet ikke om vi har begynt å produsere mer på vår egen del av verden nå etter det. Ja, jeg håper jo det. Det bør vi ha begynt med i hvert fall. I hvert fall nå, så... etter, i disse tider når det er så mange konflikter på likt da. Uff, ja, det er ikke bra. Nei, det er ikke, vi er en heavy tid, og jeg, så som barna våre som vokser opp nå, de, altså det var vel kanskje like mye konflikter når vi vokste opp med Gulfkrigen og alt det der. Ja, det er jo... Det har alltid vært krig, kanskje. Ja, men jeg tenker media nå er jo i hvert fall veldig på å skrive om det da. Så veldig. Folk blir bevisst på det, og mange engasjerer seg jo i det da. Ja. Hvordan er det du er? Er du sånn superengasjert i Palestina-krigen og, eller i... Det, altså, alle er jo engasjerte. Men, ja, altså jeg er engasjert. Jeg synes jo det er forferdelig det som skjer der. Selvfølgelig. Og tenker en del på det, og blir jo minnet på det så fort jeg åpner sosiale medier eller skriver på TV-en og sånn. Det er en stor del men av det. Ja. Jeg vet liksom ikke hva jeg kan gjøre for å få gjort noe med det egentlig. Så. Nei, mange er sånn her at man må ikke holde kjeft, og man må si hva man mener og alt sånt. Men også er det mange som er slite med å mene noen ting, på grunn av at det er vanskelig å ta side. Og når man sier det er vanskelig å ta side, så blir man jo veldig upopulær, selvfølgelig, for at man skal jo helst ta Palestina-siden og alt det der, men jeg er sånn, jeg er imot krig, jeg. Ja, jeg er imot krig, jeg også. Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg er på generelt grunnlag, uansett hvem som gjør hva. Støtter deg 100%. Så er jeg imot krig. Jeg vet jo at det har skjedd handlinger fra begge kanter, og jeg er imot handlingene fra begge kanter. Ja, kunne så, ikke sagt det bedre selv. Så da er jeg egentlig imot begge deler, for å være helt ærlig. Jeg også. Så, jeg er imot krig, mot drap, mot... Ja, jeg tenker sånn, det skulle aldri vært startet noen ting der i det hele tatt. Og skulle ikke det. Jeg forstår på en måte, selvfølgelig, jeg skjønner at man hater når noen gir bort landet ditt og noen andre og alt det der, men igjen så er jeg mot krig, punktum, liksom. Jeg er det selv. Men så. Det er vel vanskelig å få til noen diplomatisk løsning der. Det er vel mange som har prøvd på det, men... Ja, jeg er helt enig. Jeg tror ikke det lar seg gjøre. Nei. Så det er spennende å se hva som skjer om flere hundre år. Ikke det at vi får vite det, men det hadde vært gøy å viste. Hvordan er landegrensene der om 100 år? Ja, det... Men det virker som Israel har et ganske røddig forsvar, da. Hvis man, eller hva, om man skal kalle det et forsvar, eller et angrep. Ja. Men ja, de er i hvert fall et sterk militærstyrke, og de har jo flere ganger blitt forsøkt okkupert av landet rundt. Da. Det var jo 1967, så var det en sånn ukeslang krig, hvor Israel egentlig parkerte alle landene rundt, når de prøvde å ta tilbake til Israel. Ja, det er ganske sjukt. Det er en vild historie da, bak det området der de siste 70 årene som har vært helt krise, liksom. Så. Men de brukte ikke noe mindre makt da. Nei, så det er veldig trist, egentlig. Vi skal være glad vi bor i Norge, og hva skal jeg si, vi blir jo, må jo forholde oss til det, selvfølgelig. Ja. Men sånn som den Ukraina-krigen har vi jo merket ordentlig på lommebøkene våre så da, til en viss grad. Ja, det er jo veldig mange ukrainske flyktninger som har kommet. Mhm. Så jeg bor i Moss, eller i Rygge da, og det er jo rett ved det ankomstsenteret som ligger ute i Råde der. Mm. Så der har vi møtt på veldig mange sånne ukrainske flyktninger i butikken. Og, De virker jo jævla som ålreite mennesker da, egentlig. Jeg må jo si det, vi har noen på treninga hos meg også. Ja. Kan ikke et kløyva ord engelsk, ikke et kløyva ord norsk, så det blir sånn tegnspråk opplegg med dem da, men... Jeg driver litt med kampsport, og det er jo nesten et språk i seg selv. Ja. Altså, man blir jo veldig godt venner, og man skaper jo bånd nesten uten å prate med hverandre. Godt miljø. Veldig, veldig, veldig bra miljø. Så at man hjelper hverandre og støtter hverandre. Og... Helt klart, da. Ja, det er veldig bra. Så i ditt fag er det noe... Altså, dere er jo... Og mange av dere er dørvakter, og det har jo sikkert du jobbet mye som også. Absolutt. Hvor mye kampsport er det dere har brukt for profesjonelt i løpet av en uke hos dere?
Er det mye på sommeren og sånn, når det er full festivaler, og jeg ser jo du filmer fra en del av det du er, er del av. Det må jo være en del mennesker som blir kastet ut. Ja da, altså, målet vårt er jo å prøve å, altså, hovedoppgaven vår er jo å gjøre det trygt og trivelig. Mm. Men det er klart at det hender jo at vi møter på folk som, der vi prøver på alt, altså kommunikasjon og konflikthåndtering, men der er det ikke mulig å få til noen ting. Nei, ikke sant. Så det er klart at det hender jo at vi er i fysiske... Basketaket. Ja, basketaket, rett og slett. Da. Ja. Men sånn kampsport bruker vi ikke så mye. Vi øver jo regelmessig på sånn... ja, hva skal vi si? Altså selvforsvar, nødverge da. Mm. At vi øver på selvforsvar, og så øver vi jo på sånn pågripelsesteknikker og sånne ting. Mm. Og det er viktig at vi er samkjørte da, ikke sant? Og det er jo for å begrense eventuell skade både på oss selv og den vi er nødt til å ta da. Ja, eller andre. Mm. Selvfølgelig. Så jeg har ikke, heldigvis ikke vært nødt til å bruke noe direkte kampsport. Nei. Men, har du noe bakgrunn fra noe sånt, eller? Ja da, jeg har trent fra jeg var, jeg begynte vel på taekwondo når jeg var, da gikk jeg vel på, det er lenge siden jeg, mulig var sluttet av barneskolen. Mm. Og så sluttet jeg på taekwondo, og så begynte jeg på jetkondo. Det er mer sånn kung fu-opplegg. Ja, det er litt mer sånn. Mm. Og så trente jeg litt MMA. Du har vært innom ja, Sarpsborg Ski, eller? Nei, jeg var i Oslo. Du var i Oslo, ja, ikke sant? Det er noen år siden. Men ikke sant, det kommer jo godt med, altså selv om du ikke, at man som dørvakt, så snakker man jo helst mer enn hva man bruker noe som helst av vold, ikke sant? For at det er jo last resort og nødverge, liksom. Ja. Men det er jo greit å vite når du prater da, så har du en mer sikkerhet. Du har en trygghet. Hvis du skjønner hva jeg mener. Og så er det jo også disiplin, så det med kampsport kommer jo veldig godt med, fordi da har du den disiplinen at du prøver å unngå. Ja. Hvor mange ganger har du vært, har du liksom rullet rundt på bakken? Ja. Hvor ofte har det liksom skjedd i løpet av en karriere? Snakker vi 10 godt ganger? Godt spørsmål. Liksom? Jeg har ikke noe tall på det. Nei. Når sånne hendelser skjer, så rapporterer vi det jo. Men så det har egentlig vært litt interessant å gå gjennom og sett. Gøy å sette statistikk på det, men det skjer en gang i år eller to. Ja, det skjer oftere enn det også. Ja, det gjør det. Ja, det ikke gjør sant? Det. Jeg har jo stått litt i døra selv også, og der var det egentlig relativt ofte, men dette var et 18-årssted, og der skjer det vel mer enn der det er mer voksne mennesker. Ja, altså, vi merker jo det at vi har jo vaktholdet på en del russeslipp og russefester og sånn. Ja. Og der kan det skje litt. Der spesielt det hvis fortsatt. Det er russegrupper fra forskjellige byer. Å ja, hvor de skal liksom bråke. Ja, for da bifører de litt. Og, ja, i den russelåta, så disse av dere også, så kommer de. Og... Så der hender det at vi er nødt til å gå fysisk inn, fordi de smeller sammen, ikke sant? Ja ikke sant? Så... Men når det blir litt sånn gjenger og sånn, og så er dere, la oss si, 3 stykker som har vakthold på et sted, så blir jo det plutselig en litt utfordring da. Ja, det er det ikke noe tvil om. Mm. Så da må vi jo tenke... Tenke raskt og riktig, og gjør det best uten, og har det heldigvis gått veldig bra. Men vi bemanner jo også opp utifra eventet. Ja, ikke sant. Så er det et sted eller et event der risikoen for at sånne ting kan skje er høyere, så bemanner vi opp med flere vektere, og de riktige vekterne. Hvor mange kan vi snakke om, for eksempel, på et vanlig stort russetreff på vestkanten av Oslo, for eksempel? Da? Vi regner tommelfingerregelen er 1 vekter per 50 russ. Så det blir ganske mange med andre. Ja, da skjønner jeg at det kommer, godt med altså. Å ha 75 stykker på lønningslista. Det kan bli billigere å bruke litt penger på litt ekstra vektere enn... Ja, så en sånn regning da på et russetreff på vakthold, det er en ganske stor bit av kaka på budsjettet til dem egentlig da. Nå er det jo mye som koster penger. Jeg tenker jo artist er kanskje det som koster mest, hvis de velger noen kjente artister. Mm. Og så er det jo eventuelt bra anlegg, lyd og lys og scene og sånn. Det er jo dyrt. Mm. Men vakthold er jo, hva skal jeg si, det er jo alt der... Ja. Alt er relevant. Selvfølgelig. Men nei, det er jo klart at det er jo en utgift det også da. Mm, ja. Men det er jo en veldig nødvendig utgift da. Selvfølgelig, så. Og du har vel egentlig sikkert ikke lov heller til å ikke ha, det er vel sikkert strenge forskrifter på hvor mange som skal. Ja. For det er jo mennesker som stryker med på konserter i andre land. Så er det sånn som Travis Scott-konserten, ganske godt eksempel. Det var vel 7 stykker som ble klemt i stykker når... Ja.
Og Travis Scott er jo kjent for å være en sånn artist som oppfordrer publikum til å lage moshpits og til å være gærne. Og han sier jo det at det er ikke en bra konsert hvis ikke folk blør neseblod og sånn, tror jeg han sier i en av tekstene på en låt og sånt. Så det, men jeg veit ikke om man kan klamre, også om det er artisten eller om det er sikkerhetsfirmaene man kan klandre for en sånn type hendelse. Det spørs veldig. Akkurat den casen der kjenner jo ikke jeg sånn detaljen i, da. Mm. Men det er klart at det jeg kan si da, på generelt grunnlag, vi har jo alle arrangement vi har, så lager vi en sikkerhetsplan med en sånn ROS-analyse. Mm. Og en av de tingene er jo blant annet det med at folk kan bli klemt mot pitten eller mot barrikadene foran scenen og lignende. Og da har vi jo tiltak for det. Selvfølgelig. Så, men nei, det er... Uansett så må vi prøve å unngå at det skjer. Ja, har du vært med på noe lignende, at du ser at folk på første rad driver og blir klemt? Og i ja, det har vi. Hva er det tiltakene er da? Jeg Hvis det er noen som blir klemt foran, spesielt på russetreff og sånn, og på store russetreff, så har det jo vært litt av det. Det vi gjør da, det er at vi har erfarne, dyktige vektere som står i pitten. Pitten, det er mellom barrikaden og scena, som står da oppå der, følger godt med. Og ser de noen som sliter litt, da, så er jo jobben. Og så har vi også vektere som patruljerer i området foran, som er litt mobile foran scenen. Men da skal pitvekterne få pekt ut de og fått de dratt over barrikadene. Så får vi dem bak der, og så tar vi det derifra. Ja, er de skada, tilkall de førstehjelp. Er det alltid må bare få dem ut av situasjonen, så tar vi dem med til litt avskjermet område og får roa ned litt. For det er mange som har angstanfall da, vet du. Selvfølgelig, og det er jo helt naturlig. Absolutt. Av å stå, det er jo fobier, og det der er jo sikkert ikke digg å stå og bli presset en halvtime før du blir løftet opp, og alle ser på deg. Du får vel ikke noe mindre pakkerne av det, nei, liksom? Nei, det er kjipt, men altså, vi prøver jo å komme inn i situasjoner. Vi prøver jo å ha mye forebyggende tiltak da, for å unngå at ting skjer. Ja. Men så har vi også gode prosedyrer på ting, hvis det skjer da. Ja, så dere har egentlig vakthold og leger og alt, sånn at når det er et arrangement som er sånn, så er dere, la oss si at noen blir presset da, bare for å bruke det eksempelet som vi var nedover den gata der, så har dere i tillegg til å ha mennesker som løfter og styrer og passer på, så når skaden skjer, at noen tråkker over der eller et eller annet, så har dere resten av opplegget også, sånn at dere er mer eller mindre en total leverandør. Ja, vi kan tilby det i hvert fall, så vi har det på de fleste stedene vi er. Ja, så rått egentlig, og dere har tenkt på alt egentlig. Nei, det er jo en fordel med det, fordi da kjenner vi hverandre, vi er jo kolleger, er fra samme firma, er på samme samband og kjenner hverandre da. Så samhandlinga blir jo naturlig nok veldig bra da, når vi har begge deler. Så. De der sambandene deres, er det nesten sånn, hvordan type informasjon er det som går over et sånt samband? Er det sånn, ja, nå er det fullt på toalett 4, og det er ikke de der liksom? Nei, altså alt som er relevant. Ja, så det er mer sånn her, ja, nå ser du som det kan bli bråk her på den. For eller, eksempel. Ja. Eller nå er det mye mennesker i den køen, og da kanskje du, Christian, kan komme hit. Ja, det er mer et sånn type praktisk. Ja, vi prøver jo å være profesjonelle. Vi skal jo ha sambandsdisciplin. Ja. Så vi skal være kort og konsist og effektive og klare og tydelige beskjeder da. Ja, ikke sant. Så prøver vi ikke å ha så mye fjas og sånn, men det forekommer jo at... Det er vel vanskelig å unngå. Ja. Det er sikkert noen som er verre enn andre på fjasene. Det. Hvordan er du på det da? Har du noen jokes på sambandet noen ganger, eller? Ja, iblant så kan det glippe litt. Ja, så, ja. Men det er jo lov å selvfølgelig ha det litt gøy så lenge du ikke bruker... Lenge man, eller så lenge du ikke går utover resten av kommunikasjonen. Nei, det gjør det ikke. Nei, det høres ut som en kul bransje da, og dere får jo vært med på mye moro også. Jeg trives veldig godt. Det ser i hvert fall ut som på TikTok-en din, at du får sett og gjort litt... altså, du får jo vært med ganske mange fete artister og sett ting fra den beste spotten. Altså. Jeg skjønner jo det, at når du ser, så kan ikke du stå og se på konserten. Nei, det har tatt seg ut. Stå og snusa. Ja, stå og klappe over deg borte. Jeg skjønner at du må selvfølgelig følge med, men det er jo sikkert mange kule opplevelser. Ja, noen ganger så er det jo nesten sånn at du tenker at du er heldig da, som får betalt for å få delta på god stemning og gratis konsert på en måte. Da. Ja. Hva er den største konsertopplevelsen du har hatt profesjonelt på jobba? Det var et godt spørsmål. Mhm. Det spørs jo litt, altså der kommer det jo mye an på hvordan følelse du får også. Vi hadde en sånn Karpe-konsert på Verkets Enimos,
Og den var veldig spesiell. Ja. Den synes jeg var veldig bra. Mm, ja, ja, for de klarer å røre folk på en merkelig måte. Ja. De bruker jo gjerne opp hele konsertbudsjettet. Altså, de har et konsertbudsjett som går i minus. Ikke ja. På grunn av at det ikke er nok mennesker, for de fyller Oslo Spektrum gang på gang på gang. Men på grunn av at de lager så sykt show at det går noen ganger i minus. Ja, men det er helt rått da. Hvor fett er ikke det liksom? Jeg synes det er kult, ja. Ja, da driter man helt i å ha butikk, for at showet er for dem viktigere enn at de skal tjene nødvendigvis penger for det, for da har de kanskje kuttet ned på mange av effektene som de har under en konsert. Da. Men jeg synes det er respekt. Jeg tenker litt sånn selv. Mm. Ja, det er egentlig ganske viktig, og jeg skulle ønske at flere ting i samfunnet var litt sånn. Helt enig. Man kan spare seg til fant, vet du. Ja, og det er litt sånn som vi snakket om i sted med Mickey Mouse-klokker versus Rolexer. Ja. Så vi også kunne jo hatt en Casio til en 700 kroner. Også ikke at det er noe gærent å ha det. Folk må jo velge selv, men igjen så er det sånn at ting som er påkostet, som nødvendigvis ikke gjør noe særlig mer, men at det er det lille ekstra. Ja. Vi lever en gang i verden, og det er vel derfor at vi, sånne som du og meg, kanskje bruker penger på ting som andre ikke ville brukt penger på, på grunn av at man liker det lille fine ekstra når man Absolutt. Lever en gang her i verden. Jeg er helt enig. Og det er jo det jeg merker veldig. Det er jo den janteloven. Veldig. Fordi folk blir sjalu, det er mye sjalu, mye misunnelser, så skal du liksom være akkurat sånn, sånn som alle andre, ikke sant? Er du over, så er det feil, og er du under, så er det feil. Veldig. Så er det nesten sånn, uansett hva du gjør, så er det feil før du noen ganger. Ja, ja. Det er den jeg gir litt fingeren til, da. Jævlig kult at du tok opp den nå, for at det snakket vi om i introen også, at du er jo en person som til tider har vært en sånn magnet mot, altså for nettroll da, så de søker jo sånn som profilen din, det og når du ser du flasher en fet Rolex eller en fet bil eller en fet vest, så får du de drøyeste kommentarene mot deg. Absolutt. Men er det sånn at, er det noen av de, det er litt spennende å spørre om også da. Ja. For sånn som jeg også får jo mye hate, men jeg kanskje er litt mer med å bidra til det selv, for jeg kan jo fort finne på å krangle med nettroll. Ja. Men du håndterer det jævlig bra, men hender det noen ganger at det er ting som går inn på deg, eller preller det bare rett av? Nei, altså, det er klart at jeg tar jo ting til etterretning. Ja. Altså, jeg reflekterer over det folk skriver, og noen ganger så skjønner jeg at de skriver det, men jeg tror mange misforstår litt, fordi hvis de ser en av videoene, så kan det bli tatt litt ut av kontekst. Ja. Og da tenker jeg, da virker jeg jo som den klisa som bare skal flashe, ikke sant? Ja, ja, ja. Men poenget mitt er at de som har fulgt meg lenge og har sett flere videoer, skjønner at jeg gjør det jo ikke for å flekse eller flashe, jeg gjør det jo for å bare gi fingeren til de der. Veldig. Jeg digger jo det da. Det er så mange du har eid, og jeg husker det var en eller annen person du tok med da. Jeg husker ikke hva det var. Du hadde med en eller annen veldig kjent person. Åja, ja, John Fredriksen. Ja, det var det. Ja, ja, det. Var det den joken der var igjen? Ja, det var, jeg tror det var en som skrev at jeg var, siden jeg var vekter, så var jeg sånn fattig, dra til de fattige vennene dine, tror jeg. Ja, ja, stemmer det. Altså, så hadde jeg, du det. Rett, så dro jeg. Den var det. Ja, det var, faen, du har mange. Ja, jeg er sammen med gutta, liksom. Ja, du har jævlig mange bra sånne rebuttals, eller hva det heter. Jo, takk. Så, der, så litt av det jeg også vil vise, er jo det at man på en måte ikke gir dem direkte fingeren heller. Man tar dem med å egentlig smile, og det er jo nesten enda verre, da. Ja, for det er, kill them by kindness, er det ikke det ordtaket heter, da? For hvis du da, altså mange ganger så er det fristende å ta igjen med samme mynt, men da ender det opp med å bli en nettkrangel, og da ser jo egentlig begge to fryktelig dumme ut. Ja. Men du er veldig flink til å på en måte håndtere den, la oss si at noen tar sånn, jeg ser at mange som kjører sånne gulingvitser og sånt. Ja, mye rasisme. Altså. Ja, mye rasisme, og, men der er du også helt rå på å svare. Jo, takk for det. Du får liksom de som da er rasister, eller er assholes, eller hva man skal kalle det for. Du eier dem, men uten å være slem. Og da, da hvis du skjønner, mener, det er den beste måten å håndtere det. Nei, jeg ønsker dem jo en fin dag og svarer dem. Ja, altså, det er så bra. De får svare på tiltalet. Jeg koser meg så fælt når jeg ser på den TikTok-kontoen. Ja, nei, det er hyggelig å høre, altså. Og de da som, det er mange mannegrupper lyttere som sikkert ikke har TikTok, som synes at det er skikkelig teit, og det er barnegreier og alt sånt. Men, og det var det kanskje i starten, men det man må huske på nå er at nesten alle store artister, og det er veldig mange voksenprofiler der nå. Jeg har en, jeg har ikke klart å slå helt an enda, men planen er å ha en skikkelig fet naturprofil etter hvert, da. Ja. Du har jo en svær en, Tim har en svær en, Espen har en svær en. Det begynner å komme en del norske store stjerner på TikTok. Altså, jeg føler at flere og flere er på TikTok nå. Moren min er på TikTok. Ja.
Hun er pensjonist. Ja, og så sånn, dere som ikke er der, dere henger etter, og gå, dere må inn på TikTok, og så må dere sjekke selvfølgelig sikkerhetsproffen sine ting. Er du på YouTube også, eller? Nei, vet du hva, det er jeg ikke. Jeg har vurdert å... Jeg har opprettet en profil der, så jeg har vurdert å lage litt content og sånn, men så har jeg dessverre ikke hatt tid i det siste, da. Nei, nei, nei. Så hvis tiden kommer, så tror jeg nok jeg skal begynne litt der også. Hvordan er det du liksom jobber, for du har jo en jævla gjennomført profil, masse sånne svar på ting og tang, men har du sånn at du planlegger hvordan du skal arbeide den ene uka med, ja, sånn da. Og har du noen strategi, noen timing på innleggene dine, ja. Altså, hvordan er det du liksom setter det opp, for at du må jo gjøre noe riktig? Ja, vet du hva, det er litt festlig at du spør. Fordi at der er det utenom de der, jeg har jo noen sånn sponset samarbeid nå, de er jo planlagt. Ja, ja. Men alt av det der jeg svarer sånn utenom, det er egentlig ikke noe planlagt i det hele tatt. Nei, det er ikke det da. Det jeg gjør da, det er at jeg, når jeg ser en stygg kommentar, en hatkommentar eller et eller annet som jeg tenker det kunne vært greit å svare på en eller annen gang, ja. Så lager jeg den i kladd, i draft. Ja. Ja. Så jeg tror jeg har sånn 400-500... lagret, så, ja. Og så prøver jeg liksom å huske litt på hvem jeg har lagret. Mm. Plutselig så kommer jeg opp i en setting, møter noen, at det er noe som skjer som gjør at nå passer det seg å svare. Ja, ja, jeg skjønner. Ikke ja, sant? Ja. Og da svarer jeg. Så det er derfor det passer så bra. Også med en liten dose flaks iblant da. Ja, sånn som han Jon Fredriksen. Ja. Men du har, hatt med ganske mange kjendiser på den der. Jo da. Hvilke flere er det du har hatt videoer med som du kommer på i farta? Åh. Nei, det vet du hva, det er så mange at jeg... Ja, ja, for du jobber jo på en måte på steder hvor mange og sånne type store navn henger, ja, liksom. Ja, absolutt. Jeg er god venn med mye artister og ja, ja, mye andre influensere. Ja. Ja, jeg ser det. Har ikke du vært med i noen musikkvideoer også? Jo, det har jeg. Hva var det igjen? Nei, det er mye. Jeg ser deg overalt. Det siste jeg var med på, det var den som kom ut nå på fredag som var for... 3 dager siden. Ok, hva var det? Da var jeg i musikkvideoen til Hagle, Hagleband, ja, ja, ja. Den låta til dem og Tor Anders Ringnes, som heter Mekke Bil. Stemmer det. Så da var jeg sånn danseløve. Han ene i Hagle, han rapperen, hva er det han heter? Han, for de er jo... Olav og André. Ja, André, hva heter han til etternavnet? André, han er jo gammel... Jensen. André Jensen er det. Ja. Han er jo gammel battle-rapper, han vet du. Ja, stemmer. Så de som, ikke, de som er Hagle-fans, det er sikkert mange mannegrupper av folk, for det er jo dems gate, ikke sant? Men han, André Jensen, han er jo en jævlig dyktig rapper. Han har jo... Han har bars. Ja, han har bars, og han kan improvisere bars i en freestyle-battle. Ja. Søk på André Jensen og Skis TV, så ser dere at han er ikke bare en kar som synger litt sånn. Nei, det har jeg hørt. Ja, han er dødsko, liksom. Kult. Så shoutout til André Jensen og Hagle, gutta. Ja, nei, de er kjempehyggelige, gutta der er... Har du vært med Karina på noe? Hun også er vel med i mange av greiene deres. Ja, Karina har ikke vært med henne på noen musikkvideo. Nei, hun også gjør det bra om den. Ja, ja, veldig bra. Har du hatt noe sikkerhetsopplegg for hun? Nei, ikke for henne. Nei, hun virker kjempestor som artist om den. Ja, det er på tide kanskje vi skal ha fått noe der. Ja, det må dere gjøre. Takk for tipset. Vi burde ha hatt hun egentlig på podden da. Ja. Så, for hun er jo skikkelig sånn country girl. Ja, hun har mye bra musikk og kul. Veldig mye kul. Mye bra content på nett også når vi er inne på den gata der. Absolutt. Hva er det verste du har fått av hatkommentarer da? Du får jo så mye hate. Er det noen du kommer på i farta som er helt vilt liksom? Tja. Ja, det var en jeg svarte på som var så drøy at videoen min ble bannet fordi kommentaren ble slettet på TikTok. Såpass, ja. Husker du hva? Nei, det var så drøyt. Det var lang, det var ganske lang kommentar. Jeg tror han brukte opp hele... Daven. Men det var... Ja. Jeg husker han, Tim Enersen, han fikk en sånn der, ja, hvorfor tar du ikke bare dreper deg selv? Ja. Får du sånn, er det så ille? Har jeg fått det noen ganger? Ja, jeg har nok fått noe sånt også. Ja. Hva skjer der, med folk når man skriver det liksom? Jeg tror at folk, mange av de som skriver, tror jeg ikke tenker sånn. Nei. De tenker ikke konsekvenser. Jeg tenker at det er mulig at de har en dårlig dag, ikke sant? Ja. At de, det er jo noen som på en måte... snakker dritt og mobber andre fordi de egentlig har det veldig kjipt selv da. Ja, selvfølgelig. Så jeg er veldig bevisst på sånne ting, både når jeg får en kommentar eller hvis jeg møter en sur mann på butikken eller en sur dame, ikke sant? Ja. Så tenker jeg at, vet du, det kan være en grunn til det. Det kan være at de finner ut at de mister huset i dag fordi at de har mistet jobben, ikke sant? Ja, altså, man må alltid tenke at det kan være en grunn. Det kan egentlig være at den personen egentlig er veldig hyggelig. Selvfølgelig. Og det har jeg merket at noen av de som jeg har svart på, som har skrivet hatkommentar til meg på Insta eller TikTok og sånn, har jeg fått en lang melding etterpå, at det kanskje går noen dager da, så skriver de en direkte melding til meg da. Ja.
At jeg vet da, sorry at jeg skrev den meldingen og så jævlig, var bare misunnelig ja, eller hadde ja, en dårlig dag. Eller. Ja, det med misunnelse er nok en greie til mange mennesker på kommentarfelt. Da. Ja. Og jeg selvfølgelig som lederen av mannegruppa Ottar, jeg vet jo, vi har jo hatt 85 eller 80 000 mennesker i mannegruppa Ottar. Det var så stort, ja. Ja, det var kjempestort en periode. Det var jo, vi var jo på forsida av avisen annen uke og sånn en periode, og alltid negativt lada selvfølgelig. Nå har vi klart å snu den trenden med å jobbe med podcaster, og folk forstår at vi på en måte ikke er her for å være klovner. Da. Ja. Men i kommentarfeltene på en sånn gruppe, så vil det jo være ganske mye slem dritt folk skriver. Da. Og det er gjerne misunnelse det bunner i, hvis du skjønner hva jeg mener. Eller bare at du ser jo, folk er bare generelt slemme. Da. Mm. Når du ser på sånn som hun der, Sandra Bork for eksempel, hun mistet vel... altså bacheloroppgaven eller masteroppgaven eller hva det var for noe, den var hentet jo, ut fra noen det var flere punkter som var hentet ut fra en annen tidlig innlevert. Ja, 30-40% av det var kopiert av en annen masteroppgave, så, og det er jo selvfølgelig drittrist. Ja. Men det er, de som er i kommentarfeltet da, de fokuserer liksom ikke på at ja, du kopierer på grunn av Sandra Bork er liksom kortvokst, så blir alle vitsene handler om at du er liksom kort da, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså, ja, det var kort tenkt, eller du skjønner hva jeg mener. Det er bare sånn. Er all, folk er liksom sånn at de bare fokuserer. De glemmer å si at ja, herregud, kanskje du skal gjøre masteroppgaven ordentlig. Ja. Det er kun liksom jokes. Folk er så assholes, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det er sånn der. Det er egentlig helt drøyt hvordan verden fungerer og er satt sammen. Ja. Men det er sånn det er. Da må vi bare forholde oss til det. Ja, ja. Gjøre det beste ut av det egentlig. Da. Og så ser du at de som kanskje fortjener litt hate, hvis de ser normal ut, eller det er vanskelig å ta deg på noe, så styrer de ganske pent unna. Det er med en gang man er litt annerledes, at du opplever mye hate på en for måte. For da folk er så veldig personlige. Folk er egentlig stygge. Sånn. Dritslemme. Men liksom. Det ser du jo i hvis det er en, som vi pratet om i sted, da. Mm. Sånn som det med Israel og Palestina, Ukraina, Russland. Altså alt som er betent, da. Mm. Så hvis du leser i kommentarfeltet, det er ikke sjelden du ser at nå har moderatorene i VG eller Dagblad eller NRK valgt å stenge kommentarfeltet fordi det blir for mye hets og trusler. Og, VG sitt kommentarfelt for eksempel, det har jo oppetider da, så at det er bemannet fra det ene klokkeslettet til det andre, akkurat som en butikk. Stemmer. Og utenom det tidsrommet så får du ikke lov å kommentere. Nei, det tror jeg er lurt. Det er dritlurt, og så når mannegruppa kom i avisen for sånne drittkommentarer og hets og sånne gamle dager, så var det jo ikke noen verktøy som fanget opp hat. Det var ikke sånn at det var en algoritme på Facebook som sa at nå har det kommet en hatkommentar, den sletter vi. Nei. Da bare kom alt ut, og så var jo avisene hadde jo egne brukere som følte på mannegruppa. Så når du googler mannegruppa, så ser det ut som vi er en bare syk gjeng med mongolide mennesker som bare hater alle. Ja. Men det er jo sånn, internett er et sånn type dyr hvor det er bare masse hat, for når du skriver, sitter bak en mobil eller en PC, så er det veldig enkelt å bare disse andre. Man hadde jo aldri tørt det i virkeligheten, for ofte da, sånn som når vi vokste opp, så hadde man bare fått seg en på trynet, og så hadde du ikke tørt å gjort det igjen. Ja. Og så var det ferdig. Så var det ferdig, da stoppet det der, og du tenkte at shit, det var ikke så jævla smart å si det til han. Da fikk jeg meg på trynet, jeg tror ikke jeg skal si sånn til mennesker noe mer. Nei. Og så bare styre. Da fikk du en lærepenge. Da styrer verden seg selv. Ja. Med sånne i dag, når det er på en måte så lite, hva skal jeg si, ja? Du sitter bak et tastatur, du får så lite konsekvenser for det du gjør, og da er det veldig fort gjort at du bare vil skape troll, da. Ja, og det også er jo en sak med TikTok, at der er det jo veldig lett å bare, eller i sosiale medier generelt, så kan du jo lage, altså kanskje det skulle vært en idé at man verifiserer seg med bank-ID eller etter, sånn at man ikke kan opprette alle de der ghost-profilene, altså falske profiler. Ja, jeg er helt enig, der har nok Facebook gjort det litt smartere, for der må du på en måte ha et navn og et bilde koblet til kontoen din. Stemmer. Hvis du da på en måte utgir deg for å være noen andre, eller at det ikke er din profil, så vil Facebook da fjerne den, eller du vil ha mulighet til å rapportere kontoen da. Stemmer. Mens på TikTok så er det jo sånne der weirde aliaser, og de største haterne har jo ikke noen profilbilder de. Du har ikke det, og du finner jo ikke ut hvem det er. Asch. Jeg vet om noen som har tatt seg veldig nær av sånne ting, for det er mange som skriver til meg og ber om råd og tips om sånne ting da. Mm. Og de prøver jo å anmelde dette her da. Ja.
Men det blir jo bare henlagt, for det er jo ukjent gjerningsperson å finne ut av hvem det er, ikke sant? Det, og så er det så omfattende og i tillegg, da. Mm. Det er det. Så man burde jo egentlig få gjort noe med det, så... Jeg lurer på sånn som Kripos og politiet nå, i disse dager når det er, det vil jo hagle trusler nå på nettet. Det er jo der truslene kommer nå. Hvordan forholder de seg til det? Hvor lite skal til for at det er alvorlig nok for å anmelde, og skjønner du hva jeg mener? Ja, altså der er det vel litt sånn opp og ned fra tid til tid hvor mye ressurser som de har til rådighet og hva som er en av budsjett og sånn, men der merker vi at det er... veldig opp og ned, da. Så nå samarbeider vi tett med politiet avhengig av det. Ja. Men det er jo klart at jeg har opplevd at vi har tatt tyver da, på fersk gjerning, for eksempel. Mm. Og vi har kamera- og videoopptak på at de stjeler, og du ser der de, uten tvil. De skriver under på at de har stjålet, for vi tar de på fersk gjerning. Ja. Og så har det blitt henlagt allikevel. Det er litt flaut, da. Så det er jo klart at, at det gjør jo noe med... altså, jeg tenker på i det konkrete tilfellet her, så jeg husker han butikksjefen i den butikken det her gjaldt da. Mm. Så han mister jo troa på alt egentlig, ikke sant? Selvfølgelig. Fordi det, folk tenker kanskje at det at du er og stjeler noe til en hundrelapp, at det ikke er noe stort problem, men jeg tenker at det er det, fordi mange bekker små, altså for butikken sin del, så utgjør det mye penger, og så det viktigste alt, man skal jo ikke stjele, det er feil. Ja, man må håndheve loven. Ja. Og når du blir tatt for det, så bør det få en konsekvens. Ja. Ja, hvis ikke så håndhever man ikke en lov, og når en lov ikke blir håndhevet, så ender man jo til slutt opp med at den loven ikke... Ja, det blir jo sedvane, da. Ja, du ser jo sånn som litt sånn som norsk narkotikapolitikk i dag, så er det sånn at... Når vi vokste opp da, hvis noe, en eller annen tenåring ble tatt med et halvt gram hasj i lomma, så ble det full sak, og foreldrene dine ble ringt, og du fikk dette her på rulleblad. Det er jo selvfølgelig kjempeteit at du får noe så lite på rulleblad egentlig, men på en annen måte da, så håndhevet man den loven veldig alvorlig, og lovene ble veldig nøye tatt vare på. Absolutt. Mens i dag så er det sånn at hvis du la seg bli tatt med 7 gram hasj i lomma, som er en ganske betydelig mengde med et ulovlig stoff i Norge, så bare tror jeg den egentlig bare sier at ja, det var ikke over tid, så vi kan ikke lage en sak på det en gang, på grunn av at vi har ikke ressurser nok, og selv om du er egentlig gjort en ulovlig handling, så slipper du unna med det da, og da har vi nesten fått et sånn liberalt samfunn, hvor loven egentlig ikke er så nøye lenger da. Nei, det synes jeg ikke noe om. Nei, ikke jeg egentlig. Det at det får en konsekvens, for det som er viktig er jo at det er ulovlig. Selvfølgelig. Og når du... på en måte har brutt det, så er det jo, kan det jo være, hvertfall hvis du er ung som du sier da, så kan det jo være at det er noe som burde bli tatt opp for at det ikke går verre da, at du er inn på vei med dårlige venner, eller at du er i et dårlig miljø, og at det bør fanges opp da, og at det bør få en konsekvens, og kanskje den konsekvensen gjør at du tenker om 2 ganger da, og selvfølgelig går inn på den riktige stien igjen. Tenker jeg altså sånn jussmessig også, så er det litt sånn viktig at det vi har som en lov blir håndhevig, og hvis vi ikke har muligheten til å på en måte håndheve en lov på grunn av at det blir for mye ressurser, så synes jeg nesten man skal heller fjerne loven, og så revurdere hele, hele reformen på det systemet da, for absolutt. At vi må jo kunne håndheve våre egne lover liksom. Ja, det er jeg helt enig. Så det som blir håndhevet bra er jo sånn farts- og trafikkovertredelse. Der er det nullmørelse, der går det fullt ut. Ja, får du noen bøter der du, eller? Ingen kommentar. Det svaret snakker vel nesten for deg selv. Men når vi er inne på det med juss og sånn, det er ganske interessant med tanke på det du driver med også, for at der kommer det jo plutselig en del juss inn i bildet. Ja, det gjør det. For det er jo ting du har lov til å gjøre, og ting du ikke har lov til å gjøre, og her er det, har jeg diskutert mange ganger med kompiser av meg om forskjellige ting. La oss si en T-banekontroll. Jeg vet ikke om dere har vel kanskje ikke noen kontrakter med noen T-banegreier. Nei, det har vi ikke. Men sånn som... La oss si Oslo Sporvei bruker vel kanskje Securitas eller noen andre til å på en måte ha for eksempel en T-banekontroll. Da. Stemmer. Og da mange ganger da, så blir man, la oss si at man får en bot. Jeg fikk jo en gang når jeg var tenåring, fikk jeg en eller annen T-banebot. For da hadde jeg ikke betalt. Sneik, rett og slett. Jeg må innrømme det. Ja. Da ble jeg jo anholdt av disse vekterne. Og da lurer jeg på, liksom sånn, i ettertid så har jeg alltid tenkt på det at er det lov å egentlig anholde noen om du ikke er politi? Skjønner du hva jeg mener? Ja, altså der, det her er jo et litt vanskelig tema, fordi jussen der er litt innviklet. Mm. Men
En vekter i Norge har ikke lov til å gjøre noe mer enn en vanlig mann i gata. Mann i gata. Nei, nei, nei. Så det vi kan gjøre, det er jo en borgerarrestasjon, og det som må til da, er at du er tatt på fersk gjerning, friske spor, eller at du har begått en straffbar handling som har en strafferamme på 6 måneders fengsel eller mer. Ja, stemmer. Og jeg leste i avisa om at det var litt uenighet internt der også, hva som var lov og ikke lov. Ja. For det var jo en som hadde nekta, eller ja, jeg husker ikke detaljene i saken, det var vel en som hadde blitt anholdt av noen vektere, ja. Og da hadde de vel kommet fram til at da var det de som jobber i sporveien selv, som var ansatt direkte der, som måtte gjøre det. Men den også er jo uklar, fordi man skal jo kunne delegere eiersrett til vekterne, ikke sant? Vi jobber jo utifra eiersrett, så når vi har vaktholdet på et privat sted, så opererer vi utifra en instruks fra eieren. Ja, ja. Ikke sant? Så, men jeg er ikke noe jurist. Nei, den er kjempevanskelig. Så der er jeg faktisk usikker. Ja, ja, for det der har jeg snakket med så mange om, og liksom vi diskuterer frem og tilbake om hva som er lov og hva som ikke er lov. Ja. Og vi har jo finnet frem alle sammen til at du har jo egentlig ikke lov å gjøre noe mer enn en vanlig person, for at du er jo ikke en politimann som har utvidet myndigheter, ikke sant? Absolutt ikke. Så og dette her går jo litt igjen i mange steder i samfunnet. Da. La oss si sånn som, ja, hvis du fisker uten fiskekort på et vann, for eksempel, så er det mange som sier sånn, ja, da har den personen lov til å anholde deg og beslaglegge fiskeutstyret ditt, står det mange steder på plakater. Oi, ja, såpass. Ja, men så tenker jeg sånn, jeg har tenkt mange ganger sånn, ja, la oss si at ungen min, eller en av ungene mine på 15-16 år, hadde flytt rundt og fisket et eller annet vann i Nordmarka, som hadde vært privat eid. Og så kommer det en eller annen bonde som eier kanskje en gård ved siden av det vannet, og så tar han sønnen min og anholder han, drar han kanskje inn på et rom i gården sin, spør hva han heter, skriver ned navnet hans, tar alt fiskeutstyret hans, og så kaster han ut av gården. Og da tenker jeg, da har du gjort, i min bok da, så er det liksom kanskje blitt begått 2 straffbare handlinger da, kanskje flere, på grunn av at du kan jo ikke, altså frihetsberøvelse, nummer 1, at du tar han inn på gården, og nummer 2 da, selvfølgelig er jo da, at du kanskje til og med kan gå under tyveri, altså beslagleggelse av andre menneskers private eiendommer. Absolutt. Det er jo ikke lov, i hvert fall ikke av noen andre enn politiet, og politiet har sikkert kun lov hvis det er for eksempel farlig våpen, penger fra narkodealer, klokker fra narkodealer, biler som du ikke kanskje eier, da kan politiet beslaglegge det, men jeg tror til og med politiet hadde hatt problemer med å beslaglegge en fiskestang. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Jeg skjønner veldig godt. Ja. Jeg tenker at man må bruke sunn fornuft, og jeg mener at sunn fornuft i sånne caser er at inngripen du gjør må være forholdsmessig. Det vil si at du må se hva personen har gjort i forkant, ikke sant? Og hvis det er snakk om barn og ungdom, så skal man jo være ekstra forsiktig da. Ja, ja. Så instruksen vår er jo at hvis vi tar barn eller ungdom på fersk gjerning, så skal det jo umiddelbart overleveres til politiet da. Ja, jeg skjønner. Men det som er viktig å si er at når vi tar en tyv, så høres jo det veldig sånn ut som at vi går og hopper på det og setter med håndjern. Ja. I 99% av tilfellene når jeg har tatt noen, så foregår det veldig diskret, og jeg viser dem respekt, og jeg snakker med dem, og det skjer i 99% av tilfellene etter samtykke. Ja, ja. Da er det sånn, har du lyst til å bli med meg inn på bakrommet her, og bare gi fra deg personal, ja. Nå så jeg der, skal vi ta det litt diskret, ikke sant? Og høre på hva de sier, og veldig mange av dem sitter jeg og prater med, og får en god samtale med, og kanskje jeg er så heldig at jeg får veilede dem litt i bedre retninger på veien, høre hvordan de har det, og... Ja. Ja, for du har jo på en måte da, hvis du ser på din arbeidsdag, så du kan jo approach den der på mange måter. Du kan være det rasser da, hvorfor du stjert, og du kan være skikkelig dust. Absolutt. Ellers kan du være litt forståelsesfull, og så kan du på en måte ha at han får en... Altså, jeg vet ikke om man fortjener en god opplevelse når man blir tatt for å stjerne, men det er jo alltid grunnene for en ting, og mange mennesker er vel så blakka at det er faktisk eneste utvei for å leve. Ja, altså, der ser jeg jo, Jan, der hører jeg mye forskjellig, ikke sant? Ja, ja. Men poenget er at jeg er mot folk som dem er mot meg, egentlig, og er de hyggelige, så er jeg jo hyggelig tilbake, så jeg er ikke noe som skal dømme dem for det de har gjort. Nei, det er jo ikke vår oppgave, noen av oss, men jeg tenker på sånn som,
la oss si et vanlig, helt vanlig A4-tyveri på Spar, for eksempel. Ja. Saksgangen der da er for eksempel at noen blir sett på et videokamera eller observert. Ja. Da kommer dere ut fra siden og sier at du har blitt sett på det kameraet. For eksempel Moxnes da, det er jo et kjempeinteressant eksempel. Ikke at vi skal mobbe Moxnes, for at det, jeg synes egentlig at det ikke er kult. Nei. Men vi kan ta det som et eksempel, siden han er en sånn offentlig person, så uten å dissen for hva han har gjort, så bare bruker vi den som eksempel. Og han har stjert, for eksempel solbrillene han tok da, han ble jo sett da på noen videokameraer eller noe sånt nå. Stemmer. Og vekteren kom, som er jo egentlig samme yrke som det du er i, og sa fra at vi har sett at du har dem der. Han tok dem ut, men hvordan er det den rutina der er for dere? Ja. Nei, rutina der er som følger. For at det skal defineres som et, et simpelt tyveri, som det heter nå, som tilhører et nasking, det er at de må ha gått forbi siste betalingspunkt. Så det vil si at hvis vi ser noen på kamera som dytter alt mulig rart i vesker og sekker og bagger og inn her, så er jo det en indikasjon for oss på at her må vi følge med. Ja. Men de har ikke gjort noe ulovlig og straffbart før de har gått forbi siste betalingspunkt. Da skjønner jeg. Så da først konfronterer vi. Og da pleier jeg å bare komme diskret, og da går vi som regel sivilt. Selvfølgelig. Så går jeg bort og snakker med dem og hei, nå har vi sett hva du har gjort. Skal vi gå og ta en prat her inne? Litt diskret kanskje, og så pleier jo de aller fleste å etterkomme det ønsket da. Ja, for da inne på det bakrommet da, så blir det selvfølgelig spurt om personalia. Ja, da tar vi ID. For da ser dere ID, og så ser dere at det stemmer, og så ofte blir det sikkert levert inn en anmeldelse. Ja. Er det dere som gjør, eller butikkeier, eller? Det spørs hva instruksen vår er. Noen ganger så har vi fullmakt fra butikken til å gjøre det, eller så fyller vi ut et sånt skjema, som vi da gir til butikken, så er det dem som bestemmer om vi skal gjøre det eller ikke da. Ja, jeg skjønner. Da er det de som må levere det. Ja, jeg skjønner. Så. Det som er litt sykt, jeg husker jeg hadde noen kompiser som jobba egentlig i samme bransjen som du jobber i nå, på Aker Brygge for veldig mange år siden. Begge de var jo egentlig to gærninger de også, men det er jo en annen sak. Men de husker jeg at jeg var og besøkte dem i lunsjen, og så hadde de et sånt der videosystem hvor du kunne egentlig zoome. Det var så sykt, det videokameraet. Ja. Nå viste ikke de meg noe som var spennende sånn sett, men de viste meg hvor kapabelt det videosystemet var. Ja. For da kunne de zoome inn på vinkler og krinkler og kroker i de lokalene. Du kunne sikkert lese avisen til folk, for å si det rett ut. Stemmer. Og dette var vel i 2002 eller noe sånt, så jeg kan anta da at i 2024 nå, at det er ganske ville systemer dere har for overvåking. Vi leverer jo, vi er jo en leverandør av kameraovervåkning, så vi har veldig mange kunder på det. Det er en av tingene vi spesialiserer oss på. Ja. Og det kan jeg bekrefte det du sier, at der kan vi sitte og lese avisen til folk. Avisa, eller tekstmelding. Ja, jeg spørs jo hvor bra kamera er da, men teknologien er helt rå. Jeg skal vise deg, jeg har et par demokunder jeg får lov til å vise, jeg skal vise deg etterpå. Ja, så jævlig spennende det der er, det må jeg si. Altså. Ja. Og jeg husker da, dette er mange år siden, så viste de meg bare sånn, sjekk hva dette kameraet her kan gjøre, liksom. Stemmer. Og jeg skulle sikkert ikke sett det i første omgang, men det var litt andre tider da. Men det var dritspennende, liksom. Så jeg tenker på dagens teknologi da, med alle de megapikslene og digital zoom og... Så må det være next level, liksom. Det er next level. Men er det sånn på lyd da, eller er ikke det lov? Nei, lyd har vi ikke lov å ta opp. Nei, det er egentlig kanskje like greit. Ja, så det er brutt på personvern. Ja. Så kameraovervåkning også er jo strengt. Det skal jo merkes opp at et område er kameraovervåka. Ja. Sånn at du skal ikke på en måte få kun gått inn i et område som er kameraovervåka uten å ha sett skilta. Jeg skjønner. For da kan du velge selv om du ikke har lyst til å... Ja, vi har liksom problemer på jobben med en konteiner med metall som driver og blir ranet hele tiden. Men det er jo folk fra andre land i verden som tømmer den og later som det er sin... Altså later som det er mer søppeltømmere som skal tømme det. Og så er jo metall så mye verdt nå at en full konteinermetall, det er et ganske godt beløp penger som vi går glipp av, liksom. Der har vi gode løsninger. Ja, så det, kanskje jeg skal ta kontakt med deg rundt noe sånt nå. Altså, har dere både skilter og kameraer? Det jeg ville gjort på den casen, det spørs jo kost-nytteverdi da. Det du kan gjøre da, det er å sette opp et kamera som er intelligent med alarmering. Så det vil si at utenom når det er bemannet hos dere, og det er bevegelse rundt den konteineren, så vil vår døgnbemannet alarmstasjon få opp et bilde fra den konteineren, og da ser de jo hva er det her for noe, analyserer det, proffe vektere som ser er det her noe. Ja. Hvis de ser at det er suspekt, så kan de snakke til
de potensielle tyvene og si hallo, eller hva skjer her? Og så kan de gå til, vi kan sette opp en sånn calling, nesten som sånn portåpner, så kan de gå og trykke på den, hvis det er legit, ikke sant? Kan de si, hei, nei, vi skal faktisk hente, og da kan de si et kodord, eller... Ja, ja, dritsmart. Ja, og hvis ikke, så ber vi dem gå, så sier de, nå tilkaller vi politiet. Det der med å ta opp videre med husansvarlig på bygget hos meg, det der var veldig spennende. Da slipper man å ha en vekter som står der hele natta, ikke sant? Da er det... Ja. Det har jo blitt mye mer sånt veldig smart, og sånn som i forhold til for eksempel ringeklokker også, da. Der er jo teknologien ganske syk nå i forhold til før. Absolutt. For du trenger jo ikke å være hjemme lenger for å virke som du er hjemme. Nei, sånn er jeg også. Så det når du trykker på, så får du opp bildet av hvem det er, og da starter samtalen, mikrofonen. Ja, stemmer. Hvilket system er det du har valgt? Det er privat da? Nei, vet du hva? Eller er det gjennom jobben? Ja, gjennom jobben. Ja. Hva er det det heter, det systemet og kamera du kjører der da? Er det noe som vanlige folk kan kjøre på? Ja, Elotech Ajax er det vi bruker. Ja, Elotech Ajax, ja. Jeg synes det er fint designmessig og... Ja, for det er akkurat en vanlig ringeklokke, bare med et litt rundt kamera. Nå tenkte jeg på alarmen, ja. Stemmer. Ja, for da den som tar kontakt med telefonen din og gjør alle de tingene der, det er Elotech Ajax. Nei, på den, hva heter den ringklokka? Det husker jeg ikke. Nei, for det er en egen greie. Det er en egen. Som, ja, stemmer. Ja. For der er det mange systemer, og det er fort å gå igjen. Det er mye å velge mellom. Ja. Så, men jeg tror det meste som er på markedet i dag er ganske bra, egentlig. Altså. Ja, for du må jo få noe nå som har på en måte, la oss si, et system da, hvor unga kan låse opp døra med smarttelefon, samtidig som du har ringeklokke. Stemmer. Og alt dette snakker på samme sentral. Er det noe sånt? Ja, du får en, det blir jo mer sånn smart, hjemsløsningen da. Ja, som Philips Hue-opplegg. Ja, for eksempel. Ja, så de har der kanskje har sånne mye, ting. Yale har vel også noe tilsvarende med både kameraer og alarmer. Og, ja, jeg må se på noe sånt. Ja, dem som har Yale-dormen, ja. Ja, jeg må se på noe sånt. Vi gutter som er gadget-freaks. Ja, det er kult da med gadgets. Ja, er du også inne i gadgets? Ja, vet du hva, jeg elsker gadgets. Jeg elsker alt med motor. Jeg elsker klokker. Ja. Ja, spesielt biler da. Ja. Og så skyter jeg jo mye. Du er der også, ja. Du driver med alt som er sånn teknisk. Ja, noen tekniske ting elsker jeg. Jeg skjønner, du er den perfekte gjesten på mannegruppe 8 her. Du er liksom, alle hobbyene er bare Superman-shit. Men hva er den mest nerdete gadgeten du har da? Oi, det var et godt spørsmål. Nesten flau over å ha, liksom. Hva kan det være? Jeg har en sånn liten nøkkelring an. Ok. Som gir støt når du tar på den. Fikk i gave. Sitte og fikle litt med meg. Det er ganske skjønt. Får du en liten karamell? Ja, det høres jo nesten litt fett ut da. Ja, det er sånn at du trykker, og så er det kanskje, hva heter det da? Det er liksom, ikke hver femte gang, men plutselig så kan du gjøre det to ganger etter hverandre, og så går det, Er du sånn på droner og sånn, eller? Ja. Hvem droner er det du, kjører du alltid her på siden? Hva heter den da? DJI et eller annet? Ja, det er DJI. Ja. Stemmer. Er det en av de som er veldig vanlig, ikke sant? Hva den heter da? Maverick, nei. Jeg husker ikke hva han heter det. Nei, de har veldig mange gode. Jeg kjøpte en kompis som jobber med det. Ja, stemmer. Han er sånn dronepilot, så tror jeg fikk en ganske billig. Så tenkte jeg, hvorfor ikke? Så slo jeg til, og jeg har brukt den en gang. Ja, du er ikke mer, nei. Nei, jeg solgte mine, ja, for jeg brukte den bare noen få ganger, men jeg angrer egentlig nå. Ja, det er kult, og så er det jo kult hvor bra det er sykt. Kamera fikk, og så har du sånn follow-funksjon, at den kan følge. Ja, det er så sykt. Den første, jeg har hatt flere droner, for jeg har kjøpt i gave til unga mine. Stemmer. Og det er jo egentlig en gave som pappa har mer lyst på enn barna. Det er smart da. Ja, når barna legger seg, så er det jo pappa som kjører droner, liksom. Ja. Så med en gang sånn, han må legge deg litt tidlig i kveld, gutten min, og så er det rett ut å fly. Da. Ja. Neida, men... Jeg må jo innrømme at jeg har jo hatt mange droner da, og det er en jævla kul hobby, og de nye nå, så trenger du ikke å være ekspert for å fly, for at den liksom har jo mønstre innebygd som gjør forskjellige rutiner når du trykker og sånt nå, så det er blitt mye bedre. Teknologien utvikler seg helt vanvittig, så... Ja. I deres bransje er det noe sånn at droner er brukt i det hele tatt på konserter eller forskjellige typer sikkerhetsarrangementer? Vi personlig har ikke gjort det, men jeg har hørt, altså politiet har jo fått egne dronebiler med som rykker ut og til søk og redning, holdt jeg på å si. Ja, søk som, etter personer og... På vakthold for eksempel, så må jo det være ganske smart da. Kunne for eksempel, hvis det er et stort lagerområde med masse ting lagret, så kan du se, er det noen som er på gjære her, eller er det noen som driver og snusker i busken rundt? Jeg har tenkt på det faktisk. Ja. For jeg så jo på at noen har begynt med sånn frakt, ikke sant? Både mat og gods, holdt jeg på å si. Med droner, ja. Ja, så jeg har faktisk tenkt på det, og sitte og googlet litt og... Ja.
Ja, for sånn som la oss si at du har et 1x1 kvadratkilometer område på Grorud, hvor du skal passe på kabeltromler for litauere som stjeler dem. Ja, så kan drona patrullere med kamera. Ja, så kan du egentlig sitte stasjonært i en liten bod, i stedet for at du skal fly rundt i kjeledress og fryse når det er 30 minus. Det er ikke dumt det der, altså. Så kan drona fly rundt og gjøre jobben for deg fra en sentral posisjon, hvor du kan ha flere områder. Og så at du nesten, at det er som en, det du også kan gjøre, er at du kan forhåndsdefinere en patrulje. Ja, det er enda smartere. Jeg har tenkt på det, skjønner du. Ja, jævla smart. Nå finner vi på kruttet på nytt her. Er det noen investorer her, tror du? Nei. Ja, men det er jo en god idé. Det er en dritgod idé. Ja. Og så leverer jeg, la oss si, app-systemer som er skreddeskydd for akkurat dette, hvor han lagrer mønstret ditt med videoopptak og alt sammen. Absolutt. Og så med en gang han ser avvik fra dag, eller spesielt hvis det er noen ordentlig viktige dyre ting, men... Så går det inn en alarm, ikke sant? Så går det inn en alarm hvis noe er avvik. Og at han stopper og dokker seg selv for lading. Og ja, eller hvis for eksempel noe er flyttet på innenfor området også, ikke bare innbrudd. Nei. Det som er vanlig å bruke nå er jo kameraer. At man setter opp, hvis det er et stort område som du snakker om, så har du et ko eller at du har et sted du sitter da. Og så sitter du og følger med på kameraen og kan styre dem i stedet. Så det blir jo litt samme konseptet da. Ja, ja. Men jeg tenker jo at en drone hadde jo, den er jo mer mobil, selvfølgelig. Men det er, kanskje, det er nok også flere feil. Det er det da, men det er kanskje billigere å ta et område med dronene enn å ha 19 kameravinkler da. Ja. Hvis man begynner å regne kroner og øre og samband. Absolutt. Og hvis han er rask og dekker et stort område i tillegg da. Ja, og så er det jo litt sånn motvirkende. La oss si at du skal... Ja, det er preventivt hvis folk vet at det er noe. Hvis du skal klippe deg inn i de ære, så hører du den dronen her kommer, da tenker du, nei, jeg tror jeg driter i det der. Jeg tror jeg tar den nabotomta som ikke har den der vaktsystemet. Absolutt. Det er jo da vi finner så på mye. Så ser du et stort skilt. Bevoktet, og så ser du den der skummel drone. Ja, bevoktet med drone. Ja, ja. Dritsmart da. Nei da, det er mye man kan gjøre i den bransjen der da. Men hva er det liksom, har dere noen sånn fremtidsvisjoner med ting dere har lyst til å gjøre innenfor den bransjen? Eller hva er det femårsmålet ditt da er for bedriften din? Nei, altså, målet mitt har jo egentlig vært å være et firma som kan tilby det lille ekstra, ikke sant? Mm. Både når det gjelder segmenter, at vi kan tilby både førstehjelp og sikkerhet, eller førstehjelp og vakthold i et total leverandør av sikkerhet. Men det er jo også det at vi... Jeg har ikke noe mål om å bli så mye større, egentlig. Nei. Fordi fra jeg startet opp, så tenkte jeg at det viktigste for meg, det er å ha en sunn drift. Mm. Ikke sant? At man, for det er jo, mange vil ha det, mange vil ha det. Jeg tenker at for meg så er det i hvert fall viktigst å ha kunder som jeg er fornøyd med, som jeg samarbeider godt med, og at kunden er fornøyd, og at de ansatte er fornøyd. Selvfølgelig. Så jeg tenker at jeg har ikke noe sånn mer... Nei, du er egentlig fornøyd med det du har fått til, uten at du må på død og liv ta det videre. Nei, jeg må liksom ikke alltid ta den next level og revolusjonere. Nei, du klarer deg bra med sånn som du har bygd opp nå. Ja, jeg synes jeg er veldig fornøyd med det. Ja. Men det er jo klart at jeg tenker jo på ting, ikke sant? Det er jo kult å tenke og se på muligheter og sånn. Jeg hadde jo tenkt på det med drone faktisk. Dritsmart, tenker jeg. Og det var faktisk etter at jeg så at de begynte å automatisere noen landbruksmaskiner og sånn. Mm. Ja. Akkurat, ikke sant? At på store var det... Det var vel både korn og mais, så var det noe sånn automatisk som du bare... Ja, når du kan se på sånn som en robotgressklipper da. For eksempel kan du ta en fotballbane uten en mann. Ikke sant? En mann koster, la oss si, 500 000 i år å ansette. Ja. Når du da har en robotklipper da, så blir det selvfølgelig 500 000 mindre på grunn av det. Ja, det er det du gjør. På en måte, jævlig smart. Når det gjelder samfunnet, så er det jævla teit. For da har du en ekstra mann på NAV, som av de pengene, så må... Det er det jeg tenker også, for jeg er jo litt, altså, det gjelder jo også fabrikker, ikke sant? Mm. Alt som kan automatiseres og sånn med roboter og sånn. Ja. Det er jo sikkert en stor investering der og da, men det tjenes jo inn på sikt fordi du slipper de lønnsutgiftene, men jeg synes jo det er synd da. Det er jo trist på en måte, men igjen så åpner det vel sikkert nye muligheter for arbeidsplasser, håper jeg. Men at jeg håper ikke alt bare blir tech da, ikke sant? Det er jo, man trenger håndverker, og man trenger folk som kan
Ja, så som skru og planlegget bygg da. Altså, ja. Nå er det jo sikkert planleggere som sitter og er arkitekter og sånt, ja. Ikke sant? Og det er jo også sikkert en jobb som kan gjøres med AI ganske lett. Ja. Men igjen, da mister jo masse folk arbeidsplasser. Det er det de gjør, vet du. Hvis vi har et samfunn som driver seg selv, så har vi... Da, så sitter alle og driver dank da. Hva skal vi gjøre da? Skal alle være kommunister og sitte og se på Dr. Phil? Så noe må vi jo gjøre da. Ja, det kan ikke skje. Nei, jeg bare tenker sånn. Det verste er at det kan skje. Ja. Og det kanskje... Var det ikke en film som... Jeg vet at det er en som heter 1984 eller sånt, noe som er sånn overvåkningstype samfunn, men om det er... Eller jeg har ikke sett den selv engang, jeg bare hører mange prate om den. Den her er jo lagd fra... Nå prater jeg masse om en film jeg ikke har sett engang, men jeg vet at den var lagd fra, for lenge siden, og de forestilte seg at i 1984 så skulle ditt og datt skje. Stemmer. Så nå skje, da er det lenge siden da. Ja, ja, det er dritlenge siden. Og det skjedde jo ingenting av... Ja. Eller, men jo da, på en eller annen måte så skjedde det, for hvis du ser nå, så er vi jo totalt overvåket på alt vi gjør. Ja. Så la oss si at det hadde blitt et begått et drap utenfor bygget her nå, så hadde det blitt relativt fort oppklart med videomaterialer. Ja. Alle som hadde vært i området hadde blitt logget med mobiltelefonene sine på GPS-sporing og IP-sporing. Så vi er relativt overvåket. Så den 1984-filmen, det ble jo true. Ja. Men om det er dumt, det er jo en annen sak da. Ja, nei, det er vel dumt for de som har noe å skjule da. Akkurat, det er veldig godt svar. Men det er jo noe å tenke på da. Ja, husk på sånn som covid da, gjorde jo da at kontantene mer eller mindre forsvant. Ja. Du var jo livredd for å ta imot en 20-kroning tilfellet du skulle dø av covid. Ja. Vi kan le av det nå, for at ingen, altså, det er teit å si at ingen døde, for det døde jo mange. Ja. Men det var ikke så farlig for de fleste som det man antok da. Nei, det var vel mest for de som hadde noe kronisk sykdom fra før, eller var eldre, at de var sårbare. Selvfølgelig, og supertrist at mange av de selvfølgelig gikk med flere da. Og alle de som sier at det var ikke så farlig og sånn, så kan man egentlig bare se på verdensbildet hvor mange som døde i for eksempel Italia. Sjokkhøye tall der, men igjen så mistet vi jo kanskje litt rettigheter med tanke på kontroll. Vi ga jo fra oss en del... Ja, det var veldig mye restriksjoner da. Ja, så det om det var forholdsmessig, det jeg vet ikke. For det er vanskelig å si per dags dato, men det er jo det om kontroll av oss, om det er bra eller dårlig, det vet jeg ikke. Altså, jeg vil jo gjerne si nei og være tøff, men det er ikke sikkert det er det riktige svaret egentlig. Det blir jo veldig kollektivt da. Ja, og så er det sånn som du sier da, hvis man ikke har noe å skjule, så er det ikke så veldig farlig om noen går gjennom bankutskriften min. Nei. Du vil ikke finne noe særlig spennende der. Men det er bare prinsippet, tenker jeg. Jeg mener at man har rett til et privatliv. Det er egentlig kanskje det beste svaret jeg har hørt på den problemstillingen. Det er prinsippet at vi faktisk, privatlivet skal være privat. Men det er det jo egentlig ikke da. Nei, det er ikke det. For hvis du har helt rett. Hvis du nå, la oss si at vi er jo klokkeinteresserte og bilinteresserte, la oss si at du skulle kjøpt en klokke av meg da nå, og så hadde det vært en Audemars Piguet til 250.000 eller noe sånt, bare sånn random tall her nå. Og så hadde du tatt ut 250. Jeg tror ikke du hadde fått tatt ut 250, nei. Tror du det? Nei. Jeg har jo aldri prøvd å ta ut mer enn 3-4 tusen kroner, og da, til og med når jeg tar ut 3-4 tusen kroner, så føler jeg at jeg gjør noe gærent. Ja, ja. For du skal jo helst ikke ta ut det. Man skal ikke gjøre noe med kontanter lenger. Nei, så la oss si at du hadde fått tatt ut 250 tusen kroner for å kjøpe klokka av meg, så tror jeg vi begge to hadde blitt kalt inn til hvert vårt avhør, eller kanskje ikke meg hvis jeg hadde vært flaks og ikke blitt sett, da. Men i hvert fall du hadde jo blitt innkalt på et avhør. Hvorfor har du tatt ut 250 tusen kroner? Ja, du hadde det, fordi det er ting som fanger opp. Jeg også fikk mail fra banken for litt siden med spørsmål om et varekjøp jeg hadde gjort til meg. Mm. Ja. Så de og det var digitalt og også. Det var digitalt, der betalte jeg med bankkort. Ja, og du kan tenke deg, hvis du skulle vært uheldig og det hadde vært, la oss si, 20 000 kontant, så hadde folk trodd at, en, det er tyvegods, to, det er narko, tre, du betaler for noen torpedotjenester eller horer. Det er liksom sånn, det er alt. Du blir suspekt bare fordi det er kontant. Ja. Det er litt spesielt. Det er rart, og når du sier det, så tenker jeg sånn selv, fordi jeg driver jo og kjøper og selger en del på Finn, klokker og alt mulig. Jeg også, egentlig. Og jeg ble tilbytt kontant for en klokke, og da sa jeg jo nei. For jeg tenkte, jeg kan ikke... Nei, er det lov? Hvis jeg setter inn de pengene inn, så jeg bare tenkte at det blir mye styr for meg. Det blir veldig mye styr for deg. Jeg begynner nesten å lure på, er det lov? Altså, selvfølgelig er det lov å bruke kontanter, men... Du hadde fått BS, vi begge vet jo når det. Når du oppretter kontoen, så får du jo spørsmål om
hvor mye kontanter kommer du til å sette inn per år, ikke sant? Ja, det er hvitvaskingsdokumentet som alle får nå, til og med unga våre får det. Ja. Det er ganske sjukt, men jeg er litt sånn usikker på om det nesten er lov å la oss si kjøpe og selge klokkekontant i dag. Ja, er det lov, liksom, eller ikke? Det kan jeg tror noen... ikke det er ulovlig. Det er nok ikke jeg, det. Hvis man skriver en kontrakt, så ville det nok ikke blitt noe problem. Nei. Men i gamle dager... Så lenge personen dager, kan dokumentere at han har en inntekt, og, ja. Eller hvor han eller hun har fått pengene fra, da. Du husker sånn som i gamle dager. Jeg hadde jo folk i familien min som kjøpte og solgte biler. Det var greia dems, liksom. Flippa biler, akkurat som vi flipper klokker, da. Ja, ja. Og da var det helt vanlig at han hadde en 50-60 tusen i lommeboka. Det var liksom det helt normalt. Og da, lommeboka hans var så tjukk at han kunne jo ikke ha den i lomma. Og det var jo ikke for at han... Ja, han var jo ikke rik, men det var jo for at han hadde akkurat flippet en bil, og så han ikke rekket å kjøpte ny igjen. Så det var hans buffer, på en måte, da, på den tida der. Når du flyr med bufferen inn i lomma, så blir det en tjukk buffer når du har en buffer. Og da var det sånn der, men det var ingen som reagerte på det. Det kom ikke noe politi for at du hadde 30 000 i lommeboka da. Nei. Men hvis du hadde flytt med 30 000 i lomma nå, og så hadde noen sett det på et videokamera at du hadde 30 000 i lomma, så hadde det kommet 9 politibiler nå fra Grønland politikammer med en gang, fordi du hadde hatt penger. Ja, vet du hva, du har helt rett. Og det ser man jo også, nå tenkte jeg på lommebøker og sånn. Før så var jo lommebøker, det hadde jo... en sånn glidelåslomme til mynter, og så hadde de en sånn stor til sedler. Ja. Og så husker jeg, for jeg har følt meg litt på forskjellige merker, da, på for eksempel Louis Vuitton-lommebøker og sånn. Ja. Og de som er mest populære nå, først gikk de til å kun ha sedlomme og ikke sånn myntlomme. Ja. Og nå har de ikke hverken sedler eller myntlomme, det er bare kort. Ja, det har jeg sett på de nye. Ja. Og sikkert gjerne noe polstring så kort det ikke skal bli anonymisert. Ja, stemmer. Ja. Så det er jo... Det er jo egentlig et nesten kontantfritt samfunn vi lever i, da. Veldig også. Så vi er veldig lett å overvåke, og som jeg sa i stav, er det så farlig? Men da svarte jo du jævlig bra på det. Det er jo prinsippet, og det er jeg faktisk 200% enig i. Ja. Så i løpet av den samtalen her nå, så har det egentlig gått opp hvertfall en ting for meg, at det er viktig. Ja, det er det. Ja, egentlig. Eller, det er veldig viktig. Man skal ha rett på et privatliv, så... Mm. Det er på en måte borgerrettene våre. Ja. Det er grunnleggende rettigheter, synes jeg, da, som det er veldig viktige menneskerettigheter, og mange andre land i verden har ikke de. Hvis du ser på Kina og sånt nå, hvis de søker på feil ting på nettet, så blir det bråk, liksom. Men, ja, der er helt... Ja, følger deg og lys kameraer overalt, veldig, så kjenner jeg en ansikt. Hvis du ler av feil vits, så får du ikke lån i banken, liksom. Mens, der har det gått over stokk og stein. Ja, det er nok litt sånn i Norge også, for hvis du hadde gått og søkt på en bombeoppskrift nå, så er jeg ganske sikker på at du hadde hatt PST overvåkende over deg 2 uker etterpå. Har nok skjedd mye etter 9/11 og etter... Vi blir kontrollert, vi gjør det. Så det kommer vi ikke unna, det blir sikkert mer fremover. Enn vi vet, ja. Og du kan tenke deg din bransje da, som på en eller annen måte kontrollere litt dere også, men dere er jo betalt for å holde orden på arrangementer og lignende. Stemmer. Tenk deg den politiet, det er veldig lik bransje, bare at next level, hva skal jeg si, kanskje next level overtramp inn i folks privatliv på forskjellige måter da. Det er det. Tenk å jobbe med avlytting liksom. Ja, det er... Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, absolutt. Jeg føler jo litt sånn, ja da, når vi sitter selv om kameraene, det er jo ikke noe hemmelig, ikke sant? Nei. Du ser jo kameraene, vi har ikke noe skjulte kameraer, men når du sitter og følger med på folk i en butikk som går rundt deg intetane, så føler jeg litt at du sitter og overvåker dem, da. Eller det er jo det jeg gjør. Ja. Jeg sitter og overvåker dem. Men det er et eller annet med å overvåke lyd kontra å overvåke bildet, er du ikke enig? Det føles bare weirdere ut å høre hva folk sier. Absolutt. Akkurat som det vi sier er mer privat enn hva vi gjør. Ja, men det er jeg enig i. Ja. Og så da politiet da har jo next level myndighet, for at dere hadde jo ikke lyd som en opsjon for hva dere kan velge å avhøre eller avlytte da. Så dem, jeg bare tenker det må være weird å for eksempel jobbe med å avlytte en telefon. Tenk deg mye rart man sier på telefon da. Ja, nei, hvis du får godkjennelse på sånn kommunikasjonskontroll og sånn da, for å avlytte telefon eller om de setter inn mikrofoner, men det må jo gå via jurist og sånn, det skal være forholdsmessig det også da. Heldigvis, de kan ikke bare gå og gjøre det fordi de jobber i politiet. Heldigvis i andre land, så er noen land er det vel sånn at de kan gjøre nesten hva de vil. Ja, det er det. Og sånn som Østen tror jeg er verstinga i klassen der da. Ja.
Og vi begynner jo å komme dit sånn gradvis. Hvor du ser jo sånn som sosiale medier overvåker deg ganske bra. Algoritmen din. Ja, det er vilt altså. Ja, altså, la oss si TikTok-en din da. Ja. Jeg regner med at du får mye biler og klokker. Ja, ja. 100%. Og hvis, nå har vi snakket om droner. Jeg er ganske sikker på at vi får opp droner og etterpå. Vent og se. Ja, nei, vet du, det har du helt rett i. Det har jeg tenkt på. Spesielt på Facebook hos meg, så er det sånn at hvis jeg har snakket om et eller annet, så kommer det opp. Vi kommer til å få opp droner. Ja, vi gjør det. Jeg kommer til å få opp masse klokker. Kina. Kina får vi opp. Og kanskje sånn tur til Kina. Ja, vi kommer til å få opp så mye. Ja, rart. Men det blir spennende da. Kontanter. Og vil du låne kontanter? Ja, kanskje vi får opp noe av det. Santander og... Ja, nei, der er det mange som er veldig på. Det er jo gode penger i... Det, men det har jeg tenkt litt på, at de som låner ut penger, tenk deg hvor mange som ikke greier å betale tilbake for det. Det er masse. Ja. Det er stor business, altså. Ja. Og da et kreditkort med, la oss si, 30% renter eller noe sånt nå, det er bra penger, det. Ja. Jeg har hatt forbrukslån tidligere, og det har jeg heldigvis ikke lenger. Nei. Men det er helt vanvittig dyrt. Folk skulle bare visst hvor mye de må, hvis de låner 100 000, hvor mye de faktisk betaler tilbake etter de 5 årene eller sånn. Er du gæren? Og så er det et tips jeg kan gi til unge menn og kvinner der ute i dag, så er det ikke ta det jævla forbrukslånet. Ja, helt enig. Støtter jeg 100%. Ja, hvis du har lyst på de høyttalerne, så sparer du til dem, hvis du skjønner hva jeg mener. Absolutt. Så, og hvis du absolutt må låne, så er det bedre å låne en familiemedlem uten renter, kanskje mora di eller sånt nå, og betale mora di 2000 i måneden, enn å betale 3000, og bare to av dem blir avtrekt fra summen du skylder, liksom. Jeg er helt enig. Huet. Så, nei, da, mange gode tips her på rappen nå. Ja, tok jo en syk vending her på slutten, og kanskje det mest spennende jeg har hatt på podcasten på lenge, egentlig. Ja. Sånn overvåkning, og bransjen din generelt er jo sykt spennende. Da snakker jeg ikke bare om sånn å være dørvakt, men sikkerhet i seg selv har jo blitt en stor greie, da. Men nettsikkerhet, er det der også, liksom? Nei, vet du hva, der har vi... Har vi foreløpig ingenting? Vi har samarbeidspartnere på det. Mm. Det har vi. Mm. Men vi leverer ikke noe sånn internetsikkerhet selv, men det er det stort behov for. Veldig. Og han Espen fikk jo hacka den TikTok-kontoen sin, han muskelbunten nå nylig. Ja. Og jeg, i natt, så var det noen som prøvde å hacke Facebook-kontoen min, for jeg fikk mail fra Facebook der det kom opp verifiseringskode for å bytte passord. Gjorde du det? Og så det var egentlig veldig jeg tilfeldig. Jeg mistet både Facebook og Instagram i 2 år. Gjorde du det? Ja, ja. Men jeg hadde en rettsak gående mot Facebook, faktisk. Oi. Eneste som har gått i Norge mot Facebook noen gang. Ja. Eller jeg var førstemann, det er en etter meg nå da. Riktig. Men da forsvant Facebooken og Instagramen cirka 2 måneder etter at vi fikk, altså etter at tingretten tok saken inn i Vestfold tingrett, så bare forsvant kontoene mine. Det sto at jeg var hacka. Er ikke det litt rart da? Ja, det er ikke noe sånn konspirasjonsteori. Nei, altså men det er veldig påfallende. Det er i hvert fall veldig merkelig timing da. Ja. Men de har kommet tilbake igjen da, rett før dette kom opp i tingretten. Mm. Det skulle egentlig opp i september i fjor. Riktig. Så ble litt forlig. Men ingenting, det er ikke mye som overrasker meg heller. Altså, nei, da, altså det er jo litt sånn fuck you, følte jeg da. Når jeg mistet begge metakontoene på 2 måneder, liksom, så var det veldig rart da. Jeg fikk egentlig litt angst når jeg mistet de kontoene, og det overrasket meg veldig, for at jeg har jo veldig mange venner, og jeg har jo kjempefint liv. Ja, det er jo en kommunikasjonsplattform. Ja, så jeg merket da at når jeg mistet kontakten med alle jeg chattet med, det var på Messenger, eller Instagram, eller sånt, og alt det, når det datte ned kontoer, jeg fikk helt angst, for jeg følte liksom, så jeg fikk nesten litt sånn panikkangst. Hva gjør jeg nå? Hvordan skal jeg egentlig snakke med unga mine? Ja. For jeg skriver jo ikke tekstmeldinger. Nei. Det går på Messenger, eller på Snapchat og sånt. Ja. Snapchat, den var jo der enda da. Men du skjønner hva jeg mener. Ja, de er veldig avhengige. Ja, man gjør seg avhengig av det. Altså, hvis jeg hadde mistet tilgangen til det, så hadde jeg ikke tenkt på, men tror nok at du hadde følt deg litt sånn naken, egentlig. Ja. Fordi jeg bruker jo mye tid der. Hadde det kostet deg mye penger i forhold til, for du bruker dette litt til markedsføring også, hvor mye tror du det hadde kostet deg om TikTok-en hadde dette ned, eller Instagram? Nei, altså, jeg tror ikke det hadde kostet meg noe i den forstand. Jeg har ikke brukt TikTok-en til så mye markedsføring egentlig for elite og sånn. Nei. Det har gått av seg selv. Jeg har prøvd å holde det litt utenfor. Så firma har på en måte klart å gjøre profileringen ved å være et stort, omfattende firma, enn at det er du som på en måte har vært ansiktet. Da. Ja, ja. Ja. Så jeg tror aldri jeg har lagt ut noe konkret for elite. Nei, jeg skjønner. Det er mer deg selv. At jeg går i uniformen og er på jobb og sånn, men jeg har ikke vært sånn, nå søker vi folk eller noe. Jeg har gjort det for noen andre, faktisk. Ja, jeg skjønner. De er ganske sykt, faktisk. Ja, men...
Nei, jeg, kanskje jeg skal prøve på det. Hadde jo, det er jo lurt å, når du har muligheten til det da, og har en plattform, så skal du ikke prøve da. Nei. Og nå har vi fått mye stort i sommer, mye store festivaler og sånn, som vi trenger dyktige vektere til, så nei, det skal jeg kanskje prøve på. Sikkert smart. Ja. Da har vi holdt på i 1 time og 42 minutter, altså det er... Ja, det er bare kjempebra. Ja. Jeg skal ikke holde deg så veldig mye lenger, da, men dritinteressant prat, og podcasten her har også vært en av de mer interessante vi har hatt. Vi har liksom dekket alt fra mot og klær og klokker til overvåkning og hvordan dere jobber og alt, og det har vært en jævla syk spennende episode. Da. Ja, veldig hyggelig å få komme, altså. Veldig hyggelig at du kom også. De som hører på nå, hvis de vil følge deg, så er det selvfølgelig Sikkerhetsproffen på TikTok. Er det andre plattformer du er på? Som jeg er vel mest på TikTok og Instagram, men jeg er på Facebook også. Men jeg er mest aktiv på TikTok og Instagram. Ja, jeg skjønner det. Facebook er jo litt sånn de eldre garden, føler jeg. Ja, jeg bruker det til å gratulere folk med dagen og skrive på Messenger. Ja, men, foreldremøte på barneskolen og ja, for der er jo sånne grupper. Stemmer, så det liksom, det er det. Ja. Nei, men uansett, tusen takk for at du kom, Kent. Jo, takk for meg. Ikke er i Sikkerhetsproffen. Han må dere følge. Subscribe på Mannegruppa Ottar podcast overalt der hvor vi er. YouTube, Instagram, vi er all over the place. Og selvfølgelig, dere må følge Kent også. Jævlig fet figur. Dere som ikke har TikTok, legg det inn. Og da avslutter vi for kveld. Og som sagt, takk for at du kom, Kent. Takk for meg. Ja, ha det bra, gutta. Mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar.